Jeg synes vi var flinke nå før podcasten startet og ikke bruke opp, vi snakket litt om lokalområdene, Rykken, Belset, Kolsås, jeg født og vokst på Høvik, vi bæremgutter begge to. Ja. Nå har vi ikke gått inn i fagtematikken i forpraten, det viktig. Ja, ja. Skal vi se, mikken kan bare gå en knyttneve. Knyttneve. Ja, så bare drar du den til deg hvis du... Litt der, sånn. Men så gikk det oss fyradløs etter vi bare snakket litt om, du så en bok her med Ole Martin Moen som har vært gjest her, skolens omsorgssvikt, og da koblet... Ja, da koblet den gamle vikarlæreren på, for at jeg veldig irritert over skolen, hvordan de skaper skoletapere, som vi som leger må jobbe med i etterkant. Fordi at de blir skadet, og det de beste som blir skadet av det også. Hva mener du med skadet da? At de som har... Altså fra evolusjonen så har vi tre viktige strategier for å lære, og det å leke, og det å være nysgjerrig, og det vilje til samspill. Det altså finne glede i det, ikke sant? Og de som har mest av det, altså er våre største læringstalenter, de klarer seg dårlig på skolen, og så til alt overmål så får de diagnoser, og så blir de kalt for lærevansker. Sånn, og mange av de, som egentlig er blant våre beste folk, de jobber vi med i ettertid som leger, for at de blir jo på mange måter ødelagt av skolen. Da. Hele tiden holdt nede, trykket nede, og blir dårlige. Tenk spesielt for på gutter. Depresjon, spesielt på gutter. Så det er jo guttas store problem, dette her. Hva er problemet? Er det stillesittinger? Er det pedagogikk? Altså, det er jo pedagogens inntog. Jeg vet ikke, når det kom, er det 90-2000-tallet, en ny måte liksom... Vet ikke, jeg prøver å tenke på hvorfor jeg klarte meg på skolen. For at jeg, etter hvert som jeg begynte på medisinstudiet, så tålte ikke jeg å være på en forelesning. Det var så kjedelig. Så at jeg jobbet som lærer da, i stedet for. Og tok så lite forelesninger som jeg kunne. Og jobbet mye heller som lærer. Og da jobbet jeg også med de, jeg jobbet på en spesialskole på Høvik, glassverket skole, for de som ikke klarte seg på vanlig skole, så de jobbet jeg med i 6 år, lagde en liten dokumentarfilm for dem og så videre. Så da så jeg det at de kunne jo klare seg veldig fint under de rette forholdene, men å tvinge dem til å sitte stille på skolen en hel dag, 7-8 timer, høre på hva andre har funnet ut liksom, og bare gjenskape det. Og når de kommer med sine fantasifulle, kreative ting, så blir det gjerne slått ned på, ikke sant? Sånn at... Nei, det har jeg nå vært veldig opptatt av. Jeg skrev en kronikk da, i 2015. Da kom jeg på Dagsnytt 18 og sånt nå. Ok. Husker jeg skal vi oss med et aspløv. Ja, det er litt viktig. Ja, for jeg hadde aldri skrevet noe før. Jeg ble bare så jævlig irritert over hvordan skolen behandlet folk. Og det var også noe med sønnen min, så jeg brukte, sønnen min sa jo liksom første dag på skolen, pappa, dette er jo et fengsel, ikke sant? Og det var på en måte inngangen til den kronikken. Ja. Så han var jo vant til et ganske fritt liv, da, ikke sant? Sånn som vi har levd da, med seiling og reising og være rundt omkring overalt. Og plutselig så skulle han sitte stille, som han har veldig, veldig vanskelig for da. Så... Nå har han jo etter hvert, altså begge barna mine har jo fått ADHD-diagnoser da. Og da skjønner jeg at jeg også har det, for det er 80% arvelighet på ADHD. Og det at jeg aldri har tålt å ha en fast jobb, for det har vært så mye interessant å finne på. Det er litt pussig å kalle at hvis det er så utbredt med ADHD-diagnoser, for vi har snakket om det flere ganger i podcasten her, altså hva er... Det er jo en sånn sekkebetegnelse for mange, en sånn sjekkliste på hvis du har tilstrekkelig 3 av 5 eller hva det er for noe, så kan du si at du har ADHD, men det er jo samtidig også, så det virker som for meg sånn utenifra at det her virker som helt naturlige egenskaper, og spesielt gutter, sånn typ, er det nødvendig, og skal det liksom legges under i en diagnose at man er energisk, ikke greier å sette seg, liksom sitte stille og følge med på forelesninger og bøker, akkurat som det skal være en naturlig ting da? Ja, altså det er jo, jeg vil jo nesten ikke kalle det en diagnose eller en sykdom på en måte, det er bare en måte å organisere nervesystemet på, som tradisjonelt sett, og i alle tider frem til våre tider, har vært en kjempefordel. Det er jo de folka vi ville hatt til å lede oss i en krig, eller hvis et eller annet stort truet oss, og noe, så er jo de vi ville stilt oss bak. Sånn at i utgangspunktet så er det jo helt topp. Men problemet er jo at de må forholde seg til samfunnet sånn som det er nå, da. Og
Og da må de jo på en måte enten få medisiner, som for så vidt for barna mine, snudde det helt rundt, ja, altså var veldig nyttig. Sånn at jeg ikke imot det. Ellers må man gjøre ting med kost og aktivitet og sånt nå for å tilpasse det, men det å tvinge folk til å sitte stille altså i 7 timer hver dag og lære seg noe de ikke interessert i, er jo helt... Altså, hvem det som hadde orket det da? Ja, du har aldri orket det som voksen, liksom. Hvorfor skal vi tvinge barna fra de 6 år? Mm. Og da tvinger vi dem inn i en sånn der tillært hjelpeløshet. For de er jo fastlåst, ja. Alt det de er interessert i må de dempe i 6-7 timer om dagen. Tenk deg hvor slitsom det er, da. Mm. Ikke sant? Og så mye krefter har du til overs til å gjøre det du faktisk vil etter en sånn skoledag. Så der skader vi, mener jeg, da. I hvert fall en tredjedel av barna på skolen, da, særlig gutter, da, blir regelrett skadet av det, såpass at det faktisk kan velte livsutviklingen deres. Mm. En tredjedel blir bare skadet av det litt, og kanskje en tredjedel ikke blir så skadet av det. Men sånn som vi løser det med skole nå, er jo knapt til fordel for noen. Viser jo undersøkelser, altså det med en sånn type... I den kronikken jeg skrev, da, så viser jeg til sånn Sudbury Valley-skoler i USA, som nok er litt sånn type Montessori-skole, som er mer basert på hva er det eleven vil lære. Da. Mm. Hva er de motivert for? Hva er deres styrker? Og hvordan kan vi utnytte det? Hvor for eksempel de har... Det er ikke klassetrinn ut fra alder, men det er også spredt, sånn at en som er 14 år lærer en 10-åring, ikke sant? Mm. Det som vi egentlig er laget for, da, evolusjonsmessig, ikke sant? Sånn som jeger-samlersamfunn fortsatt lærer folk, den på en måte manglende pedagogikken, da. Det de gjør i jeger-samlersamfunn er ikke å ha strukturert læring, men de venter til barna selv ønsker å lære noe, og spør de voksne hvordan de gjør dette her, og så lærer de det bort. Men det er interessant det der med den typen, skal vi si, mye sånn farsfigurer som jeg kan huske liksom fra min egen barndom, og som, men sette opp mot arbeidslivet, se hva slags toppolitikere vi har i dag, også toppledere også, at det er litt den her, som du sa, den analogien med hvem er du liksom, hvem vil du fulgt ryggen til i fronten i en krig da? Altså, hvem vil du liksom tenke sånn, ok, en person her stoler på, en person her har lyst til å følge krig, eller rett og slett som også veldig, veldig få jeg kan huske gjennom, spesielt videregående, hva jeg husker mest, så er det jo hvilke lærere var det som jeg så litt opp til, eller som i hvert fall som gutt liksom tenkte at dette er ikke en farsfigur, men i hvert fall en mentor, som type her, denne personen har jeg lyst til å lære veldig, veldig mye av, for de har en formidlingsevne som ikke er den akademiske, tørre, som for gutter spesielt. Jeg fikk jo den der, sikkert en slags... løper på byen, ADHD-diagnoser på videregående selv, for jeg har vært veldig skoleflink helt opp til 16-17 år, så ble liksom bare raknet alt liksom, i de årene hvor det faktisk telte. Da. Så jeg hører historier mange gutter også har, at de må liksom, ta opp fag etterpå. Og sånt, men jeg ser litt på samfunnet, sånn, hvor mye sånne, for jeg synes den der gutt-mann-relasjonen i samfunnet, når vi skal løsrive oss fra foreldrene og fra fedrene våre, så er det sånn, så trenger vi sterke mentorer og noe å se opp til. Mange finner kanskje det forsvaret, at det kanskje er litt flere typer der, men samfunnet generelt, så er det sånn, se på liksom lederskikkelsene nå, mellomledere, toppledere, politikerne våre, det er liksom ikke noen, det er ikke den mentor-farsfiguren som går igjen oftest, det er noen andre typer sånn karrierebroilere, litt softe typer, litt ja, feminisert samfunn. Vi er jo blitt feminisert, som har både masse fordeler og ulemper, da, men da får mange... Men da, den på en måte, de tradisjonelle folka, de som du ser rundt her, jobber, ikke sant, på arbeidsplassen og sparer, altså jeg er ute på Telenor, hvor de, arena, hvor de jobber med E18, ikke sant, jeg ser jo de bygger ved siden her, disse byggfolka, at murerne, snekkerne, ikke sant, de finner jo ikke sine forbilder i den gjengen du nevner der, sånn at vi er jo feminisert som samfunn, tenker jeg. Vi har få sånne maskulinitet, ikke sant? Sånn som det har vært i tusener av år, da, er jo fullstendig
nedprioritert og ikke litt sånn uønsket, rett og slett. Ja, bare se på en anekdose eksempel på Fornebu her. Jeg tipper det på veldig mange andre skoler rundt omkring i Norge også, så man har skoleavslutninger. Man har det rundt jul, og så har man spesielt rundt sånn vår, sommer, påske. Da har vi sånn veldig fine, si ha det en time hvor foreldrene står og ser på liksom at barna synger og gjør et eller annet. Men så slår det meg veldig sånn at skolesystemet er, på lærernivå så er det veldig få av den type, skal vi si, menn som er liksom den farsfigur, litt robuste, litt harde, disiplinerte typen, er det veldig få av igjen. Det er mye mer... De var jo sløydlærere, ikke sant? Og gymlærere. Ja, det var jo det. Ja, det var jo det, ikke sant? Sånn, som gutta kunne se litt opp til, og så på en måte ikke, altså ikke alt må handle om sang, dans og følelser, selv om det på en måte er en ting som er blitt bedre. Det må vært å velge å si fra 70-90-tallet, at liksom den biten har kommet inn, at det... at ikke det er blitt så tabu for gutter å prate om og gjøre de tingene der, men likevel, så er det bare å se på sånn skoleavslutning som hos på Fornebu her, så er det sånn, hva er det man gjør? Man synger og danser. Og det er sånn, hvem er det som synger og danser? Jo, det er jentene og de kvinnelige lærerne som står foran og gjør liksom litt TikTok-aktig dansing, og så er det en gutt sammen med de jentene som står og synger, og så er det sånn, det er litt sånn der, det er fint, jeg vil ha det, liksom, og det er også en sånn der slags konformitet at alle skal være med på dette her. Det er ikke plukke ut den beste vokalisten i klassen, altså hun som faktisk kan synge. Kunne vi ikke hatt liksom, fremtidige Sissel Kyrkjebø liksom, synge nasjonalsangen eller en fin liksom, skolensang i solo? Nei, alle skal være med. Mm. Det er sånn et kaotisk kor av barn som bare synger litt sånn, ikke har øvd så veldig mye, og gutta er litt sånn, jeg så gutta begynte å tøyse og liksom, ble helt ute om de stod og kødda på tribunen og tok seg på tisten og liksom, ristet på rumpa for å få folk til å le, ikke sant? For de syntes det var litt kjedelig, og det er, sånn der, og det er liksom der, litt sånn gangen i det, at det er veldig jentenes arena, og liksom, det er mange kvinnelige lærere, og sånn, jeg synes den biten er bra, men at det er dårlig balansert. Altså, jeg synes at balansen har gått for mye til den ene siden. Ja, og det snur nok først når mødrene blir bekymret for sine sønner, for at menn står ikke på en måte sammen på samme måte som damer gjør. Ja, damer har et mye større samhold og vilje til å gjøre noe sammen. Altså, jeg har ikke noe tenkt til å... Altså, de står opp for hverandre. Jeg føler jo ikke noe sånn tilfelles med menn som gjør at vi menn må stå sammen. Mm. Ikke sant? Og det tror jeg ikke de andre menn føler i noe særlig grad. Da. Så jeg ser jo hver gang det er sånn mannsdag, så de som skriver inn kronikker, det er jo damer, ikke sant? Om nå må vi løfte fra mannen, at det er jo ingen menn som gjør det. Det er sant, ja. Men det er bortsett for det, vi var på sånn turnavslutning også på skolene, og det er en utrolig konservativ gren, treningsmetodikk, øvelse, lang tradisjon, der er liksom disiplin, og der er det som den bryter, det som er artig med turen, at det bryter veldig med det her, alle inkludert, alle er like flinke, alle, der plukker man ut liksom de beste til å vise fram visse ting, og det er veldig individualisert på ferdighetsnivå, at nå skal liksom, vi har øvd og trent hardt på dette her, nå skal vi vise det fram solo eller parvis eller en liten gruppe da. Det er ikke den her litt sånn sosialdemokratiske modellen som går gjennom det aller meste andre. Ikke sant? Det er ikke noe lagsport. Mm. Men det er sånn som gutter også på, har jo sikkert lyst til å vise frem ting om det, fotballting eller et eller annet. Altså, det er sånn, jeg tror det er heller det, liksom, hvis man er god i noe, så kunne ikke gutter vist frem det de er gode i. Det gjør det, de gamer. De gamer jo. Det synes jeg er litt trist av det. Jeg har jo en gamersønn, han går jo på en gaming-linje til og med, på Otto Treider-skolen. Jesus Christ. Har gamer begynt å trene styrke, og så begynner de å tenke sånn helse og kosthold? Ja, faktisk, på den gaming-linja, så er det halvparten av det er styrketrening og trening på treningssenter med gode veiledere. Er det det? Ja, og halvparten er gaming. Yes. Så det var liksom et av det de har passet på, da. Og det sier jeg jo til sønnen min, at det å passe på god utholdenhet, god søvn, muskler, ikke sant? Alt det bygger jo hjernen. Sånn at du er nødt til å få med deg det for å spille bedre. Ja. Så det gjør den da. Jeg har ikke gjort noe annet. Jeg har så mange timer tilbrakte foran PC-en fra jeg var helt fra 13 til i hvert fall langt opp i 20-årene. Altså, nå er det den gøyeste perioden i mitt liv også, men sånn, for meg er det jo sånn, i voksen alder, antitesen på hvordan jeg har lyst til å leve, er jo å sitte for denne skjermen og game uten noe utbytte. Ja, det ser jeg. Men det er jo, mest sannsynlig så, altså de som, mest sannsynlig, hvis vi går tilbake, de som drifter våre systemer nå, datasystemer, algoritmer, hvem er de?
Jo, det de som spilte World of Warcraft, ikke sant, for 15 år siden eller 20 år siden, sånn at og det en innebygget ting i mennesker og læring at de begynner å leke med det de kommer til å trenge som voksne. Og mest sannsynlig, ikke sant, disse gamerne kommer til å bli kjempegode i å bygge strukturer, ikke sant, og bygge datating, også innenfor helse, ikke sant, så det jo VR og virtual reality i forbindelse med behandling av psykiatriske sykdommer for eksempel jo masse inne. Det å kunne bruke algoritmer og kunstig intelligens til å forbedre helsa vår, ikke sant? Det det jeg driver med, ikke sant? Sånn at du skal ikke se bort fra at den gamingen da, selv om de nå har hatt det veldig moro og det liksom bare tall og skyte folk og poeng og sånt, så skaper de et samhold seg imellom da, selv om det online og lærer nok noe også. De må jo være kjempekonsentrert, ikke sant? Jeg ser jo bare når jeg ser han spiller at det går så fort at du har aldri klart å gjøre dette her. Det den siden jeg liker også med det fra den tiden. Altså, det førte også til mange andre typer interesser rundt interessen. Altså, det så problemet med gaming jo den at spillbransjen egentlig har fått ratte det greiene der veldig selv, da. Sånn type avhengighetsaspektet, hvordan de greier å skvise ut 2-3 timer ekstra av brukerne, lage veldig mange sånn fange spesielt taperne, at de får et sted å være som gir mer mening enn den virkelige verden da. Så det den biten her med spillindustrien er det jeg sliter aller mest med. Det blir jo litt som kokain og stoffer, at den kicket du får i et spill, det er så mye sterkere da enn det kicket du får ut i dagliglivet. Og derfor har jo vi også vært nøye på, ikke sant? Vi har jo seilt halve jorda rundt da, i 3 år, så barna har jo hatt hjemmeskole og bodd 3 år på båt. Da. Også for å vise dem denne virkelige verden. Bare for å ha i hvert fall vi gjort vår del av jobben med å få litt vind i håret og oppleve helt ekte ting da. Vært redd også for ekte ting, altså ikke bare virtuelle ting, liksom. Hvordan var det å reise rundt liksom, med barn og familie så lenge og drive med hjemmeskole? Ja, det var helt topp det. Altså, vi seilte jo ikke 3 år i ett, vi delte mye opp. Vi kanskje seilte 1 år en gang, og så 7 måneder, og så 4 måneder, 5 måneder, og så 3, altså sånn veldig oppdelt det da. Så ja, det har vært helt topp, fantastiske år selvfølgelig. Ute i Karibien, Hellas, Middelhavet, Fransk Polynesia, ikke sant? Være på øynene til hvor Thor Heyerdahl var, ikke sant? På Fatuhiva, vi var jo lenge på Fatuhiva. Og Raroya, der hvor Kon-Tiki stranda, bare det å være på de øynene, altså det å ankre opp utenfor øya til Kon-Tiki da, og ha vært der og sett hvor det var, og så vi filmen på kvelden, liksom, ikke sant? På lerret. Det er bra opplevelser, altså. Og hva sitter barna med nå, og så husker de steder de har vært, og så greier de å koble dette her? Ja, det gjør de nok, for at de har liksom vært på sjøen på båt fra de da var liksom 1 år. Altså i perioder, det tar en hel periode helt frem til nå, altså vi skal ut og seile igjen neste uke, liksom. Sånn at det er nok opplevelser de har med seg, på en sånn veldig sånn grunnleggende nivå da, i bagasjen. Og så har de, men også sier jo datteren min at det er nesten at dere har liksom tatt oss med på alt dette her, og nå er vi her på skolen, og kan det ikke gjøre dette her spennende, liksom at det liksom ser litt sånn på det også da. Ja, det har overgang tilbake igjen til skolebenken, blir liksom nesten trist overgang da, sånn. Ja, så, men det gjør jo sannsynligvis at de er jo litt sånn som meg da, at de har alltid prioritert frihet over trygghet og trygge forhold på en måte. Sånn at de har nok den innstillingen inne. At når du har lagt lista litt høyt, da, når du ser hva du kan klare å få ut av livet og oppleve og erfare, ja, så blir det ikke en helt vanlig tilværelse hvor du godtar at andre setter agendaen for deg. Det blir nok ikke så lett å godta for dem da. Men da vil de nok finne sånn som meg da, så finne alternative løsninger da, for å komponere livet best mulig, kan du si. Ja, vi snakket litt om, eller snakket om ranta nesten litt, jeg går jo fort noen rants innimellom her, men om skolesystem og litt den type ting. Det et av punktene vi har satt opp i dag, som jo også er sånn innenfor det offentlige, er jo også noe du
og så har bryr deg mye om, så jo helsevesenet. Mm. Så har du viska med øret, det kriminelle helsevesenet. Det bra, det en bra plugg. Ikke sant. Altså det som jeg begynner å mer og mer tenke at det på grensen til kriminelt, kanskje hoppet jeg nesten litt over, det at vi venter til folk blir syke, før vi begynner å behandle dem, og det vi har å behandle dem med ikke... Det en liksom plaster på såret, da. Det ikke veldig sterke, altså du kurerer dem ikke da, det bare demper symptomene stort sett da, i en eller annen grad. Mens nå vet vi nok om forebyggende helse, ikke sant, og dette vet du også, ikke sant? Du har jo Pimplotion her og mange av de folka som kan dette her, at med riktig kosthold, riktig bevegelse, riktig søvn, kontroll over nervesystemet sitt, så vil de unngå de aller, aller fleste av de sykdommene som vi nå behandler. Og det som litt frustrerende for meg å se at de fleste andre legene ikke kjenner til dette her, og dette ikke noe vanskelig å finne tak i. Altså hører du på 5 programmer med Peter og Tia, ikke sant? Så har du dette inne. Ikke sant? Men det virker som å ha gått de fleste legene hus forbi, liksom. Hva kommer det av, tror du? Altså, vilje til å oppdatere seg? Eller? Ja, det tror jeg. Så jeg må se på meg selv, da, ikke sant? For at frem til kanskje for 5-6 år siden, altså i de første da, 20 årene som lege, så var heller ikke jeg noe, hadde noe kunnskap om det. Det var nok behagelig sensyn, ikke sant? Det å tro at okay, jeg hadde lært det jeg skulle lære, og tross alt gått 6 år på skole, på en måte, sånn at dette kan jeg. Og så hadde på en måte ikke, hvis ikke du ser etter, da, så finner du det ikke. Så jeg hadde ikke begynt å se etter de nye funnene da, om helse. Ligger det en slags innebygd, nesten ufrivillig arroganse i både den skal vi si, legeutdannelsen og profesjonen når du er ferdig utdannet? At, okay, det er jo det, de studiene som krever definitivt høyeste karakterer for å komme inn på. At det er jo en sånn elitistisk, nesten umulig studie å komme i prestisje for mange kulturer og familier. Og så... Er man ferdig utdannet med en lege, så er man liksom på toppen av samfunnet, og så, hvem faen er det som kan utfordre hva jeg vet? Jeg vet faktisk nesten, altså bortimot alt om menneskekroppen, og kan liksom mitt, skal vi si, ha kunnskapen, og nå skal jeg få erfaringen, men det ikke så veldig mye mer jeg trenger å fylle på her. Jeg tror du har rett i det. Og ikke minst, og også tenk på at når vi studerte for eksempel, da, så var jo ikke kunnskapen allment tilgjengelig. Nå er den jo det, sånn at de vi hadde som professorer, de var jo enda mer arrogante og ignorante, ikke sant? Og selv nå så er nok de professorene en eller annen grad av det, da. Så det at de tar helt innover seg at all den informasjonen er så lett tilgjengelig nå, det tror jeg at de er nok fortsatt ganske arrogante og ignorante. Det tror jeg, for det også det at de som vi har bedt om å studere medisin, da, som disse her flinke folka, de også de mest lydige og autoritetstro, og de jo opplært til å gjenta det de har lest, ikke sant? Det jo sånn skolesystemet her, du har et eller annet fag, og så skal du være best mulig til å gjenta det andre har funnet ut allerede. Men det jo ikke en måte å finne ut noe nytt på. Sånn at alle de som har funnet ut disse nye tingene, at du snakket om søvn for 10 år siden, snakket om tarmflora, snakket om hjernesplastisitet, ikke sant? Snakket om telomerer, om hvile og alt dette her, kan du bare bli fliret, ikke sant? Og kalt sånn kvakksalver. Fordi at helsevesenet er jo nesten som en slags sekt, ikke sant? Som liksom står og bestemmer at dette her er kanon på en måte, ja, dette her er det som du skal forholde deg til, og alt som er nytt er litt skummelt og så videre, men alt jeg snakker om for eksempel i pulskuren ellers er jo absolutt, det er jo grundig dokumentert, det er ingenting jeg kom med i pulskuren, og jeg har enda ikke hørt noen leger være noe imot det jeg skriver om, fordi at den kunnskapen finnes da, om forebyggende helse. Men du vet at de fleste legene er opptatt med å behandle de som har blitt syke allerede. Ikke sant? Så det som har vært min fordel da, i alle år, er at jeg har parallelt jobbet med fotografi, og hatt fotokurs. Jeg har hatt over 60 fotokurs i Elveland. Sånn at jeg har sett både de som er syke og de som er friske. Og hvis du bare jobber med de som er syke, så vil du tro at alt er sånn. Men når jeg også jobbet like mye da,
med de som var veldig friske, mm. så jeg just dette her, her det to helt andre måter å leve på, det to helt andre måter å tenke på da, som gjør deg frisk i stedet for syk. Mm. Så det kan godt hende at hvis jeg ikke hadde hatt den bakgrunnen, da, så ville heller ikke jeg sett disse sammenhengene her. Da. Mm. Anette var vel også, etter at han har vært og snakket med deg, du har jo vært i podcasten til Anette Drangland, som også bor på Fornebu her, har Leger om livet etter podcasten hennes, anbefales på varmeste, der har du en bra episode med henne, og da tror jeg etter at hun var her, etter at hun snakket med deg, og sammenlignet liksom, hvordan helsevesenet fungerer, at man lar folk hoppe ned fra stupet, og så tar man, plukker man det opp på bakken på bunn, og så begynner man å liksom, hjelpe de og plastre knærne, altså hva heter det, operere de og hjelpe de, i stedet for å liksom, hjelpe de for å ikke hoppe fra klippene. I stedet for å bygge autovern, ikke sant? Ja. Altså det ville vært som om veivesenet, liksom, ah, okay, folk kjører ut her og der, men det får være deres problem, ikke sant? Mm. I stedet for å si at okay, vi må faktisk bygge autovern overalt, for her er det for å hindre dem i å falle ut for det. Ja. Og jeg ser jo at jeg jobber jo, akkurat nå er jeg tilbake etter en uke med døgnvakt i Finnmark, og jeg ser jo at av de som kommer og er syke, det antallet av dem som følger det som er lurt å gjøre for å holde deg frisk, er jo nærmest null. Mm. Det skjer nesten ikke. Sånn at folk har jo en dårlig metabolsk helse, ikke sant? De går rundt med for høyt blodsukker, de går rundt med for høyt blodtrykk, beveger seg for lite, og da blir du syk, da pådrar du deg inflammasjonsbaserte sykdommer, for nå ser vi jo mer og mer at det som ligger, altså der hvor alle legene har jobbet på hver sin kant da, med det som skjer med en nyre, eller med hjernen, eller med hjertet, eller med magen, så har eller øyet, altså hver spesialist har jobbet med sin del av elefanten på en måte. Da. Mm. Og nå ser vi jo mer og mer at det som er felles for alle disse sykdommene er jo kronisk betennelse, og også dårlige mitokondrier. Mm. Sånn at du må sørge for at cellene dine er gode, og når du sørger for at cellene dine er gode, så blir det bedre for øye og nyre og hjerne og hjerte og tarmer og alt, ikke sant? Sånn at vi må tilbake til selve rotårsaken da, til alle disse sykdommene. Det er sånn en merkelig tankegang rundt det her som egentlig har vært i hvert fall, så lenge jeg kan huske 20-30 år tilbake, at å påpeke det åpenbare kan gjøre folk sykere, at vi er redd for å si, ja, men se, altså hvis du hadde forandret kostholdet ditt, hvis du hadde sovet litt mer, kanskje jobbet litt mindre, hadde gjort disse tingene og disse tingene og disse tingene, så hadde du sannsynligvis ikke trengt å sitte her nå med de problemer du har. Men å sitte og påpeke det åpenbare, altså at den her shaming-frykten, at man skal skambelegge ting såpass mye at folk blir enda mer sykere, og spesielt med altså, all den praten vi har hatt om psykisk helse de siste årene, sånn, så er det enda mer touchy, liksom bare touchy, sånn, altså man finner nye ord, for vi skal ikke kalle de tjukke, vi skal ikke kalle de feite, eller vi skal kalle de dette og dette, og vi skal ikke få de til å føle seg dårlig, for da kan de bli enda sykere. Mm. Mens, og det er denne her berøringsangsten på å liksom, si det som det er, da, det, så, si det åpenbare, påpeke det åpenbare. Ja. For det skal være så jævlig vanskelig, og er det noen som kan og må gjøre det, som gjør det, og leger gjør det jo når det er for sent, sånn typ, nå må du slutte å røyke, eller nå må du gjøre dette, ellers så kommer du til å dø. Ja, jeg skrev en kronikk som med titlen «Feige leger dreper pasienter». Mm. Den ble også mye lest. Fordi at altså, som viser at 9 av 10 leger ikke sier fra til overvektige pasienter. Da. For vi tør ikke, og det vet jeg godt, for at de gang du sier fra, så får du bare kjeft og sure pasienter. Og som kan bli så sure på deg at de liksom kan måtte lage masse trøbbel for deg. Da. Mm. Ikke sant? Og gjør dagene veldig lange og slitsomme hvis man skulle gjort det. Så det er to ting. Det er for først at pasientene ikke liker å få vite at dette her kan du gjøre noe med, og du kunne ha gjort noe med det. Og det at de blir så sure på deg, rett og slett. Og de som blir aller surest, da, hvis man skulle tørt å si fra, er jo de med overvektige barn. Og nå er jo noe sånn som halvparten av barn overvektige. De er ikke bare det, de er overvektige, men du ser på måten de bare beveger seg på den korte veien inn på legekontoret, at de klarer bare å bevege seg på flatmark. Du bare ser at disse her ville velta ut i naturen. De ville ikke klart å gå. De har ikke balansen, ikke sant? Og hvis du skulle prøvd å si det da, ja, da har du virkelig ødelagt dagen din da.
sånn at, og derfor skrev jeg kronikken, fordi jeg ikke tør å si fra på legekontoret, så skrev jeg kronikken at vi som helhet, som helsevesen, tør ikke å si fra om at dere er jo overvektige, og de er overvektige, er ikke problemet i seg selv, men det å være såpass overvektig da, som folk er et tegn på at de er i metabolsk ubalanse og har kronisk inflammasjon i kroppen og har høyere risiko for alle disse sykdommene som jeg snakker om. Det skal godt gjøres å finne for eksempel en 60-årig godt overvektig person som ikke har pådratt seg allerede en hel rekke av sykdommer, har denne inflammasjonscocktailen som jeg kaller det. Og den inflammasjonscocktailen, så at hvis en 60-åring kommer på legekontoret og har hatt denne dårlige metaboliske helsen da, gjerne i 20-30 år, så har de en sånn typisk liste med medisiner som er antidepressiva, og så har de medisiner mot magesyre, en sånn type Zomac, og så har de et par medisiner for høyt blodtrykk, så har de et par medisiner for diabetes, og så har de medisiner mot for mye urinsyre, og så har de da selvfølgelig fått smerter, så de har ulike grader av smertestillende i tillegg da. Og det vender jo altså bare til å skrive ut disse medisinene, og da har de gjerne en 10 medisiner, og du skal ikke fortelle meg altså, at vi som leger har kontroll over den samlede bivirkningen og interaksjonene av disse medisinene. Ja, selvfølgelig kolesterolmedisin har de også. Da. Det har vi ikke. Det er godt mulig at noen har det. Det er godt mulig at noen sier at jo, det har jeg. Men 70% av de legene som sitter rundt omkring på hver nut i Norge, de har ikke det. Altså. Og det ser jo ofte at når de begynner å for eksempel å endre livsstilen sin, begynner å trene, begynner å gå ned i vekt, begynner å sove bedre og så videre, så kan du plukke ut en og en medisin, og da blir det jo mye bedre. Så mange av medisinene har jo bivirkninger. Det som er problemet med medisiner, på en måte, det er at de er mot noe. Sånn at når du har fått en sykdom, for eksempel, og skal ha en medisin mot et eller annet, så vil det samtidig virke mot masse annet. Det er jo det som er bivirkninger, som tar i symptomer. Men det når du gjør ting som er riktig, når du gjør riktige forebyggende grep, så gjør du noe som er for noe. Ja, så når du gjør noe som er for cellene dine, så er det for nyrene, for hjertet, for hjernen, ikke sant? Og vi ser jo mer og mer at det som vi kan kalle mentale eller psykiske sykdommer, da, det har sin bakgrunn i at cellene i hjernen er dårlige. For hvilket organ er det som lider mest når mitokondrien er dårlig? Mitokondrien er 40% av hjernens vekt, er mitokondrier. Ikke sant? Fordi at hjernen bruker jo så mye energi. Og når du har dårlige mitokondrier, sånn at hjernen din fungerer dårlig, så får du dårlige tanker. Men løsningen er ikke å snakke om de tankene. Løsningen er å få orden på disse mitokondriene igjen. Få orden på cellene, så forsvinner de tankene. Og det ser vi ofte, altså de som... Vi tror at selv om problemet lar seg formulere med ord, da, så ligger løsningen i ord. Men som regel, og min erfaring er at de pasientene som blir best, er jo de som endrer livsstilen sin, det de gjør rent praktisk. Ja. Så forsvinner de tankene som de er sleit med. Vi angriper altså mye av den psykiske helseproblematikken på helt feil måte, med andre ord. Ja, så altså, en ting er jo selvfølgelig, altså, hvis du har opplevd fæle ting, ikke sant? Hvis du skårer høyt på den ACE-testen, for eksempel, det har du sikkert hørt om, altså adverse childhood experiences. Okay. Sånn at det er en liste, tenker jeg, på rundt 10 ting du kan ha vært utsatt for som barn, altså type foreldre med alkoholikere, om du har sett noen blitt, om du er blitt utsatt for vold eller overgrep, eller sett noen blitt, om foreldre dine er skilt, om en foreldre er død i tidlig alder. Det er en masse 10 sånne ting da. Jo mer du skårer på den, jo større er sjansen for tidlig død, for alle mulige sykdommer da. Jeg tror at hvis du har 6 av 10 nå, så er det snakk om 15 år, at du dør 15 år før av disse opplevelsene. Og hvis du har de opplevelsene, absolutt, da har du opplevd noe som du trenger å bearbeide. Men det er ikke det som skjer i dag. Det som er noe, mye av grunnen til økningen, og når du spør dem, jeg er deprimert, jeg har lyst til å ta livet av meg, jeg finner ingen mening i noen ting, og så spør du dem, har det noe av dette skjedd? Er det noen opplevelser? Nei, jeg bare føler meg dårlig. Og den store gruppen der,
De sier da, dette ikke jeg som sier, dette de som jeg lytter til som sier da, i den gruppen det stor sjanse for at de har rett og slett dårlige celler som gir de disse tankene her. Mm. Så når de får et kontroll på en del av de livsstilsgrepene, så forsvinner de tankene. For at det var ikke en konkret traumatisk eller vanskelig hendelse som trengte å bearbeides mentalt da. Tankene forsvant når hjernecellene begynte å fungere bedre. Hmm. Jeg tror sagt, fordi det er også sånn en typ mye vanskeligere det er akkurat som hvis noen trenger umiddelbar hjelp rundt disse tingene her, så er det også sånn typ ok, men det hjelper litt å prate om det, for vi vil jo ikke liksom høre heller du må forandre livet ditt altså fullstendig, du må snu opp ned på alt du gjør er kanskje feil, du må få mer søvn, du må spise annerledes, du må tenke på alle aspekter av livet ditt på hva, ja. for å kunne snu det på her, fordi det er, du er virkelig på feil kurs, og den det er utrolig anstrengende på et stadie hvor du allerede ligger nede i gjørma og føler deg som på en måte liksom det lavere skiktet av samfunnet og folk flest, så den der efforten der kan altså være ekstremt sikkert vanskelig å håndtere da, og motta, og bare sånn, ja, ja, du må liksom forandre alt, og det gjør folk ofte først etter det, sånn som du nevnte, han Terje Toftenes i en eller annen sammenheng. Ja, du må sammenheng. Få dødsdommen liksom. Ja, og der for eksempel da, det er jo et av helsevesenets store problemer, at ikke de lytter til de som virkelig har klart det. Mm. Men det har de begynt med da, eller altså noen da. Sånn at det er en bok som heter Cured av Jeffrey Rediger, som jeg også henviser til i Pulskuren da. Mm. Hvor de, for det som har vært vanlig i helsevesenet, er å se etter gjennomsnittet. Sånn at folk som Terje Toftenes og mange andre da, som har blitt friske av noe de liksom ikke skulle bli friske av, de tar de bort, for det er sånne outliers som kan ødelegge hele bildet da. Ja. Sånn at de er på jakt etter gjennomsnittet. Mm. Men det som de har gjort i Cure, det som en del har gjort, er å samle de som har blitt kurert og bra av sykdommer de egentlig ikke skulle bli bra. Mm. Og hva har de gjort? Jo, de har gjort akkurat det samme. De har forandret alt. Mm. Så de gjør alle de livsstilsgrepene som også er i pulskuren. Da. Alle de punktene, hvis du skal klare å bli frisk fra de sykdommene, inflammasjonsbaserte sykdommene, så må du gjøre noe på alt. Du må gjøre noe med kost, du må gjøre noe med søvn, du må gjøre noe med bevegelse. Mm. Og da ligger du bedre an. Det vil ikke si at du har, da må du bli kurert, selvfølgelig. Men de som har blitt friske, har gjort det. Og funnet også spirituelle sider av seg. Da. Mm. Ikke sant? Funnet en ny mening i ting. Mm. Alle disse tingene som er viktige. Da. Og det vil jeg ser på at det er som at du vil finne ut, også blir det god i fotball. Og så har du Braut Haaland, så har du Ødegaard, så har du Ronaldo. Du spør ikke dem. Nei, dere har blitt så gode, dere spør vi ikke, ikke sant? Mm. Vi spør dere som sviler på Løkka her og i 4. divisjon Obos-ligaen. Sånn at det som de må være flinkere til er å lytte, og det som er gjennomgående, at hver gang, sånn som Terje Toftenes og mange andre har kommet til legen og blitt bra, da, så er de veldig lite interessert. Det er det som går igjen. Mm. Altså de legene som man da skulle tro var veldig interessert i hvordan verden fikk dette her, det har de ikke vært interessert i. Det kan jeg kjenne fra flere aspekter. Det er bare sånn, Wim Hof snakket også om det der, at han slet med å bli, han ble sett på som en freak som fikk til alle disse tingene han gjorde fordi han var en typisk outlier da. Så var jo hans prosjekt og det har vært i årsvis å vise at han kan hjelpe å gjøre mennesker til å gjøre akkurat de samme tingene som han selv, liksom gå opp fjelltopper i shorts når du er 70-80 år gammel og kan ha diverse skader. Men det er, sånn, det er en annen interessant også sånn, på litt mer jordnært nivå, så jeg så opplevde sånn der at jeg for min egen del, jeg er jo over 40 nå og er veldig, veldig sjelden syk, og så kan jeg spise ganske mye mat uten å sånn, virkelig boltre meg og bli, uten å bli sånn feit da, eller komme i dårlig form eller være sånn syk på mandager på prøve, litt syk fra å være sånn, så er det sånn alltid sånn da er det sånn innstillingen sånn der, og jeg har ikke noen sånn superhelse, og jeg trener ikke kjempe mye. Ja, du er, det er flirting det, det, jeg ser ikke på meg selv som det. Nei, jeg ser sånn, du. Dette kan jeg. Nei, altså jeg har jo sett 100.000, jeg har sett 50.000 ulike pasienter, og hatt cirka 100.000, så jeg ser jo med et blikk på deg, så ser jeg at du har veldig god helse. Altså det synes i hud, det synes i muskler, det synes i framtoning, det synes i blikk, alt sammen.
Sånn at, og jeg vet at hvis jeg hadde nå sett dine tall da, på pulseklokkene, så vet jeg at de hadde vært gode. Hmm. Jeg vet at du ville hatt en kondisjonstall som kanskje ligger på 48, eller kanskje til og med mer. Og alle de tingene beskytter deg, det at du har såpass god helse, beskytter deg både mot de infeksjonssykdommene som du kan få gjennom året, men også på langsiktig tid over å ikke få disse kroniske sykdommene som jeg snakker om da. Hmm. Sånn at, og kulle, Wim Hof, ikke sant? Det har jo vært en av de tingene i pulskuren også, at kulle er jo det som virkelig har god effekt på å få ned pulsen, få det over i parasympatisk modus. Sånn at det som Wim Hof snakker om, og som han har hatt problemer med å overbevise folk om, syns det på klokkene. Og da er det jo også mye mer motiverende å ta den kulledusjen, hvor du egentlig hyler, ikke sant? Mm. Eller gå ned i vann, hvor hogger jeg ned i isen på en måte. Så når du ser den fysiologiske effekten av det, og ser at du blir friskere, at du, altså, kullebad da, hjelper mot depresjon. Er du deprimert? Ok, prøv kullebad først da. Mm. Ja, før du går inn på et sånt dyrt, årelang samtaleløp da. Prøv å se hva er det du får ut av å få litt bedre kondisjon. Mm. Hva får du ut av å ta kalde dusjer? For det viser seg, ikke sant? At det virker, fordi det får ned inflammasjonen i kroppen, gjør cellene bedre, og dermed forsvinner de vanskelige tankene. Det var det som slo meg sånn at jeg sitter jo aldri og snakker så veldig mye om, jeg kanskje gjør det mye i podcasten, men sånn, jeg husker under NRK-lunch og sånt, og da hadde jeg ikke sånn spesielt så hardt kosthold som jeg har nå. Jeg kan faktisk spise mye av den typen, men det var ingen som interessert å vite sånn, hvorfor kan jeg gjøre disse tingene, og hvorfor er jeg litt sånn, det var mer sånn typ, ja, men du har høy forbrenning, og du har liksom en spesiell kropp, liksom. Men for meg funker det ikke sånn, fordi min kropp er bare sånn helt, altså, det var veldig få som var interessert i det samme, sier en kompis av meg, som også kjører et mye hardere, tydeligere regime enn meg, både når det kommer til kosthold og trener ekstremt bra, ser utrolig bra ut, er litt over 40 år. Og han får også det samme, det er ingen på jobben hans, eller noen i hans sfære som bare spør, men hva er det du faktisk gjør dag til dag? Hva er rutinene dine? Hvordan liksom har du kommet fram til dette? Det er mer sånn at han er freak, han bruker veldig mye tid på treningsstudio, hvilket han ikke gjør, og han er veldig nazi opptatt av mat, hvilket han ikke er, men han gjør det bare sånn for... Det skal ikke mye til. Nei, det er nettopp det, og sånt, og det er den realiseringen at man tenker at de menneskene som på en måte er en god helse, sånn, i 40, 50, 60 årene, ok, men de er bare ekstreme, de holder på med sånn, det der orker ikke jeg, for det har ikke tid, det tar sikkert 5-6 timer hver dag, og de har kropper som er velsignet genetisk, at ja, det de slipper det. Ja, ja. Og det lærte jo vi, altså vi lærte jo da, nå på medisinstudiet, så hadde vi et klart inntrykk av, og også lærte at en sykdom ramler enten tilfeldig, ut av det blå, eller genetisk. Ja, og det kan nok ha stemt for 50 år siden, ja. Ja, for 100 år siden, når folk levde likere på en måte, og hadde mindre ting som skaper betennelse, så kan det godt ha stemt da. Sånn at de som dere da møter, da, de, for det første så vil de fortsatt sitte igjen med litt av den troen at dere er født sånn, ja. Sånn at dere hadde den flaksen, som jeg har uflaksen, så det er ikke så mye jeg kan gjøre noe med det. Og det at de må gjøre veldig mye med det, vil de kanskje tenke. Og de ønsker heller ikke å vite det, for at hvis de fikk vite det, så måtte de jo forandre seg. Mm. Og det ønsker de ikke. De venter heller til de blir så syke at de må forandre. Altså, de som jeg jobber med, da, det er noe av forskjellen med fotografer og pasienter, da, kroniske pasienter. Det er at de forandrer seg ikke før de må, og mange av dem selv ikke da. Så selv om du må forandre deg, så gjør de ikke. Mens fotografer, de ligger i forkant da, de som drar på fotokurs, for de prøver å forandre seg nå. De ønsker å bli bedre. Hvordan kan du hjelpe meg til å ta bedre bilder? De sitter og noterer, tester ut ting som du foreslår, ikke sant? Mens pasientene var jo totalt uvillige til å til å begynne med så foreslo jeg jo ting. Fordi at de kom jo tross alt med noe som plagde dem så mye at de måtte ha sykemelding og var så kjempedårlig som ødela livet deres. Men hvis du kom med forslag til hvordan de kunne gjøre det bedre, altså helt åpenbare forslag, ikke sant, som er smart å gjøre, ja, da ble de bare sure. Ja. Og da skjønte jeg at ok, her er det måter, og dette er altså bakgrunnen for kamerakuren da, forrige boka jeg skrev, for jeg så jo at de rådene jeg gir på fotokurs om hvordan det skal bli bedre, er det samme rådene jeg gir til pasientene. Ja. På fotokurs lytter de til rådene, pasientene lytter ikke til rådene. Hvordan kan jeg få
pasienter til å bli klar over at dette her noe som fungerer. Og da lagde jeg kamerakuren hvor du trener på mestringsstrategier og måter å gjøre ting på som du kan overføre til det virkelige liv. Og det har fungert veldig bra. Jeg hadde jo senest en workshop, et fotokurs på Montebello senter for kreftpasienter, bare for en 3 uker siden, hvor der tas det imot. Hadde jeg sagt de samme tingene til dem på legekontoret, hadde jo blitt hunsa, ikke sant? Det veldig jævlig interessant. Altså det jeg tenker på et sånt aspekt som altså hengt meg veldig opp i spesielt sånn parrelasjoner, som sånn, er det karakteren eller situasjonen som noe gærent, da, hvis det sånn gærent med forhold eller et eller annet sånt, som, du sammen spin, clean, gal person, eller er det bare situasjonen som blitt rotten og mulig å fikse? Så det litt sånn med det fotokurset sagt om, hvem det som på et sånt type kurs, og så får du beskjed om, du ikke så veldig flink til å ta bilder, det det på måte da det skal man ta det som en karakterdrap på ikke jeg flink til å ta bilder? Altså fy fader eller bare sånn vet du hva? Situasjonen at du har liksom, tatt noen bilder du kan ha denne kunnskapen la oss lære litt mer at det sånn typ det ikke åker på deg som karakter ja. Og det litt sånn jeg får sånn på når jeg tenkte når du sa det med pasienten at det en eller annen sånn typ at når de får vite da at det er en følelse at karakteren min blir angrepet her, at det faktisk min feil, det jo ikke min feil, det jo alt det her vi egentlig også har lært og vet, at det genetisk veldig stor variasjon på liksom, hvor feit man eller hvor, på en måte, hvordan kroppen ikke fungerer bra nok optimalt, så det hele kommersielle systemet med hvordan vi blir pushet på med diverse ting, hvordan kostholdet vårt har blitt skrudd liksom, av samfunnet og så videre. Og så det man får høre at et snev av vet du hva, det litt selvforskyldt her også. Hvis vi kan gjøre disse endringene, så vil ting bli bedre, så det et angrep på karakter som jeg tror folk på får helt sånn der, fy faen, hvordan våger du? Ja, men nå både på legekontoret og i fotokurs, så prøver jeg å fokusere på hva det som fungerer. Mm. Så det er ikke sånn at jeg prøver å si at dette var du dårlig på, dette må bli bedre på, for det ikke en strategi som fungerer. Det du fokuserer på, det får du mer av. Dermed så fokuserer jeg alltid på hva du kan gjøre bedre. Men når en pasient får høre hva du kan gjøre bedre, så tolker de det som, ja, men ok, så du sier jeg er dårlig. Mm. Ikke sant? Men på et fotokurs så vil du ikke ha den tanken. Da vil du komme og så fortelle deg, dette kan du gjøre bedre, her gjorde du det bra, mer av dette, ikke sant? Mm. Så gjør de det. Da tolker de ikke det som, ok, du sier jeg kunne gjort det enda bedre, det er dårlig. Så jeg tror det mye det går på da. Nå som du sier at jeg kunne gjort noe bedre, så føler jeg meg enda dårligere. Det den typiske tilbakemeldingen jeg fikk da de første årene, hvor jeg prøvde å komme med gode råd, ikke sant? For du har bare et kvarter, du har ikke tid til å gjøre det. Du skulle gjerne hatt lang tid at du ikke klarte å finne frem til de rådene helt på egen hånd, men den tiden har du ikke. Så du har et kvarter, og det et åpenbart godt råd, og når du kommer med det gode rådet, så vil de da typisk da si at nå som du sier at jeg kunne gjort noe, så føler jeg meg enda dårligere. Jeg følte meg dårligere jeg kom, men nå er jeg enda dårligere. Takk skal du ha. Så og det klart at etter et par tre sånne, så slutter du å gi gode råd, så da tar du heller å gi dem den pilla, da, ikke sant? Fordi at blodtrykket har blitt enda høyere, så da tar du heller å øke dosen da, i stedet for å ta den kampen der. Da. Så da har du ryggen fri som lege også? Da har du du har gjort det som står i proteinen. Ja. Mm. Og det er også det bare sånn som så Terje Toftnes var å snakke om den kreften, bare sånn der, den oppdagelsen, erkjennelsen av at selvfølgelig det livsstil min. For de som ikke har hørt den episoden, så var han ekstremt overarbeidet. Han jobbet kjempemye med sitt videoselskap, tror jeg, over Stokk og Stein. Han spiste på bensinstasjoner, sov kanskje 4-5 timer hver dag, skjermbruk, konstant trykk liksom, for økonomien til å gå rundt, til liksom bare kroppen liksom imploderte mer eller mindre, og fikk også konstatert da, en kreftdiagnose. Da må du bli syk, da. Ja, når du behandler cellene dine så dårlig, så må du bli syk. Hvis du lever sånn, så det ingen vei utenom. Jeg tror ikke jeg har møtt noen som har levd sånn, og klart å holde seg friske, ikke sant? Så det jo det. Men fordelen jo da at når de da, sånn som han, snur om på alle disse tingene her, så gjør du cellene dine bedre, og gir dem bedre, og ikke minst immuncellene gjør dem bedre, sånn at de kan gå imot kreften. Det dannes jo kreft hele tiden i kroppen. Hele tiden er det celler som danner kreftforandringer, og som vi har immunforsvar som er opplært til det, og håndterer det. Så det en kontinuerlig prosess. Men hvis du har
kjørt dine egne celler såpass mye ned at de fungerer dårlig, så det jo klart da har kreftcellene større sjanse for å bryte gjennom da. Det ganske vanskelig å få kreftceller da. Det bare en, det liksom braut hårlandene av kreftcellene som faktisk lykkes i å skape kreft. Ikke sant? Det 100 000 sånne guttespillere som blir overkjørt da, i immunforsvaret. Og det de ser da, en veldig god bok som heter The Cancer Code om dette her, at først så lette de etter en genetisk årsak til kreft i alle år, ikke sant, 50 år, og fant ikke, ikke sant? Det i hvert fall minimalt i forhold til det de har lagt ned arbeid. Men det de har funnet ut at kreft egentlig kroppens normale, cellenes normale reaksjon på høyt stress, et høyt press, en høy belastning på en celle, så regredierer cellen tilbake til et gammelt plan, altså en sånn type bakterieplan, altså de går tilbake til en urgammel måte å oppføre seg på, hvor det hver celle for seg selv, ja, som om det skulle vært en bakterie. Da. Og det det som problemet, at cellen så hardt presset at de skaper det, og samtidig så grunnen til at det hardt presset, at cellene i kroppen generelt for dårlig. Sånn at de immunforsvarere som skulle ha håndtert det, ikke i posisjon til å gjøre det, fordi at de for dårlige. Dette nytt av tiden, opplever du at, det, at man faktisk kan si disse tingene nå? For det virker som at bare det der å si at kreft ikke bare uflaks, har det skjedd et litt skifte der i... Det har nok, ja. Det har nok skjedd en del, fordi at forskningsresultatene som viser det kommet, i så stor grad... Ikke sant? For eksempel hvor Matthew Walker, han søvneksperten med hvorfor vi sover, kan fortelle at hvis du sover mindre enn 6 timer i forhold til over 7 timer, så dobler du kreftrisikoen. Ja. Sånn at, og på en masse andre områder så ser du jo at det vel liksom 13 krefttyper de har funnet med 2 streker under svaret at det skyldes livsstil, ikke sant? Og kosthold. Sånn at... det begynner nok å skinne gjennom, ja. Så, men de fleste legene nok redde for å si de fleste legene redde for å si noe som ikke har 2 streker under svaret, og som helt åpenbart som alle andre enige. Og det jo nesten ingenting. sånn at du vil jo finne få leger egentlig som tør å si noe som helst, annet enn det som opplest og vedtatt. Da. Det jo en tøff altså, du skal ha litt... du skal være hard og kunne se pasienten i øynene og si at den kreften du har kan også, kan jeg, at det noe genetisk der, men i stor grad mistenker vi at det selvforskyldt. Ja, ja. Kan man gjøre det? Man gjør jo ikke det da. Så det som... Men kan man gjøre det? Har man dekning for å kunne si det? Altså det god nok dekning nå for å si det? Det kan man nok si, og dette jo også mange av pasientene selv, mange av pasientene mer og mer ikke sant, har jo selv tenkt at dette her, sånn som Toftenes, ikke sant, dette her har bakgrunn i min livsstil. Sånn at det ikke sånn at alle pasientene med kreft sier at jeg vil ikke ha noe ansvar for dette her. Problemet, ikke sant, jo både at du får, altså vi jo så redde for at man skal få skyld, da, men jeg vil jo ikke si at det egentlig en personlig skyld, for at det jo sånn som vi har organisert samfunnet, og vi har ikke visst om det. Ikke sant? Sånn at så lenge ikke du har visst om det, og så lenge ikke legene, helsevesenet har fortalt deg om det, så gjorde du dette her i god tro. Sånn som alle andre. Sånn som jeg også gjorde, ikke sant? Altså jeg har gjort alle de feilene. Jeg har gjort alt gærent. Ja. Ikke sant? Helt frem til for 10 år siden, så døde faren min, og da døde han da av, som 73 år da, av en av disse kreftsykdommene som har relasjon til livsstil da. Og hadde en helt vanlig livsstil. Ikke noe spesielt uvanlig med han. Og da skjønte jeg at ok, hvis jeg bare skal leve i 28 år til da, som da ville vært det jeg var den gangen, så vil jeg få alt for liten tid til å gjøre alt det jeg vil. Så her må jeg begynne å snu hver stein for å se hva kan jeg gjøre for å leve lenger og friskere. Så hele Pulskur-prosjektet jo egentlig bare min egen mål om at jeg skal bli friskere og jeg skal leve lenger. At det skulle være noe som jeg kunne formidle til andre, hadde jeg overhovedet ikke noe i tankene. Ikke sant? Men etter hvert så skjønte jeg at dette jeg har lært meg nå,
og som ikke vi lærte på medisinstudiet, og ikke jeg ser andre snakke om, da har jeg faktisk et slags ansvar for å gjøre det. Jeg tenkte at jeg ville få dårlig samvittighet hvis ikke jeg skriver og gjør dette her, og jeg får ikke lett dårlig samvittighet, for å si det sånn. Sånn at jeg tenkte at dette må jeg faktisk formidle videre, men jeg hadde jo da gjort alle feil I boka, absolutt alle. Sov dårlig, snuste, røyka, jeg drakk alkohol hver dag, det hadde jo fått råd om, ikke sant? Et par glass vin var jo kjempebra. Ja. Jeg veide 20 kilo, mer enn jeg gjør nå. Jeg var det med kulde, altså jeg badet ikke I Norge. Altså det var alt for kaldt, jeg badet bare I Middelhavet og sydover herfra, liksom. Spiste, altså kostholdet brydde jeg meg overhovedet ikke noen. Altså jeg hadde ikke lagd middag jeg, før jeg ble 50. Sånn at... Så jeg skjønner jo godt hvordan det at og hadde ikke jeg fått den der bremsen med faren min, så jeg sikkert at jeg hadde snudd på noen ting. Mm. Og da hadde jeg helt sikkert nå allerede, da, 10 år etter nå, da, pådratt meg mesteparten av de, eller flere da, sånne livsstilssykdommer som jeg lever av å behandle. Da. Mm. Det her leder oss inn på, la oss pensle samtalen på dette her med pulskuren, som det da, altså med ting du har snakket om I andre podcaster, altså pulsvariasjon, også kalt HRV. Hvor begynner din HRV-reise, oppdagelse, hvor du merker at dette her, vet jeg vel litt om, dette her spennende? Ja, den begynte I en hengekøye på Morea, naboøya til Tahiti. og der leste jeg boka til Bessel van der Kolk, som heter The Body Keeps the Score, ja. Som på norsk heter Kroppen holder regnskap. Og da ble jeg klar over at det fantes et parameter som heter Heart Rate Variability, og som var et mål for hvordan det autonome nervesystemet, tilstanden I autonome nervesystemet. Og det visste jeg jo at Det autonome nervesystemet noe som har vært veldig undervurdert da, I helsevesenet. Og det noe som Bessel van der Kolk, som psykiater, brukte I psykiatrien, og fant at dette var noe av det nyttigste verktøyet, ja, det nyttigste tallet for heart rate variability, kunne si noe om graden av stressnivået. Og jo mer stresset de var, jo dårligere var de mentalt, og jo mindre tilgjengelige var de for mental behandling. Sånn at hvis de hadde en for dårlig heart rate variability på et eller annet tidspunkt, så var det ikke noe vits I å begynne å snakke. For de ville ikke være I posisjon til å nyttiggjøre seg snakken. De måtte først da klare å sove bedre, eller komme seg litt ned I heart rate variability, sånn at de var tilgjengelige for samtalebehandling. Da. Kan vi gå litt teknisk inn I pulsvariasjon, HRV? Altså hva, for det jo, vi har vel en idé om, jeg vet ikke intuitivt, eller fra hva det det også, jeg har også tenkt I alle at ha en jevn, stabil puls jo, det bra, ikke sant? Du ser liksom på sånn kulturell popkultur, filmer og alt mulig sånt, på sykehus og den her hjertepulsmåleren, så ser du at det skal være jevnt, det skal være stabilt. Ja, vi trodde det, og det som morsomt, det ikke så lenge jeg snakket med en annen lege som flink på dette her da, Mikael Torp, og han sa at når han studerte, det var vel kanskje et par år før meg, så, og noen tok EKG, så fikk de beskjed om å holde pusten. For ellers så ble det sånne fæle rytmeforstyrrelser. sånn at for det som da, med heart rate variability, at det et mål på hvordan pulsen varierer I forhold til pusten. Og det jo det som litt nesten rørende med dette tallet, ikke sant? At der hvor vi vant til sånn superavanserte blodprøver og masse superavanserte ting, da, så det faktisk pulsen I forhold til pusten. Der kan du lese et av de viktigste tallene som gjelder helsa di. Og ikke minst at det gjelder den forebyggende helsa. Pulsen I forhold til pusten. Hvordan måler man og monitorerer man HRV? Først kan jeg si at det som skaper variasjonen at når du puster inn, så kjapper hjertet på litt. For å utnytte at lungene fulle av oksygen. Pulsen øker litt når vi puster inn. Øker litt. Mm. Og når du puster ut, så slapper hjertet litt av, for det mindre oksygen I lungene, så det tillater seg å slappe litt av. Mm. Og jeg hørte at over en livstid, så sparer det deg for 350 millioner slag. Og sånn at hvert slag betyr ikke så mye, en dag eller en time eller 10 år kanskje, betyr ikke så mye, men over lang, lang, lang tid, livstiden din, så dette alfa og omega. Sånn at
Det skjer hvis du i parasympatisk, avslappet modus. Da vil hjertet slappe litt på utpust. Parasympatisk, men, hva betyr det? Kan du bare si det? Det autonome nervesystemet, det helt grunnleggende nervesystemet som vi deler med alle virveldyr, reptiler og krokodiller og fugler og alt som består av en aktiverende del som mobiliserer oss til å flykte fra noe ikke vi vil ha, eller på å jakte på noe vi vil ha. Så det sympatiske nervesystemet mobiliserer oss til handling. Men for å restituere, for å få reparert skadene på en måte da, etter den anstrengelsen, så trenger vi det parasympatiske moduset som roer oss ned. Som skaper restitusjon, som gjør kroppen i stand til at immunforsvaret får gjort jobben sin. Så disse på, dette er på- og avsystemet, og det som er problemet i vår tid er at på-systemet er både for mye skrudd på, og ikke minst det er sjelden skrudd av, for du må skru det nesten helt av. Og det har vi funnet ut med pulsklokken, at når du trodde du slappet av, så er det enda et par grader under det. Okay. Det er liksom sånn kokeplata på seks på en måte, der du trodde at du hadde slått av plata, så var den fortsatt på to. Da. Du må enda lenger ned i hvile. Da. Så disse to delene er, måtte samarbeide hele tiden. Når du i det parasympatiske avslappede moduset, så, og hjertet varierer, slår raskere på innpust, saktere på utpust, så er det et tegn på at kroppen er i det moduset. Men når du i sympatisk modus, sånn som jeg nå, jeg sikkert en stressverdi på 72. Hva vil det si? Hva det forhold til vanlig? Ja, det vanlig. Hvis jeg hadde vært på legekontoret nå, da hadde jeg vært på 20. I stressnivå. Okay. Så i forrige uke, når jeg sitter bare og snakker med pasienter og gjør det jeg alltid har gjort, så er jeg så rolig som det nesten går an, ikke sant? Men nå som jeg må bruke hjernen for å finne tak i tanker, løse ting, så skal jeg også være mer aktivert, ikke sant? Hjernen må jobbe. Og da går den pulsvariasjonen og stresset opp da. Så jeg forklarer jo hvorfor man blir så sliten etter, så når jeg har hatt sånn 4-5 timers podcaster, så er jeg ganske sånn utmattet. Ja, det vil du sett på, da vil du sett at ditt body battery ville gått ned på den tiden. Men det er, altså vi skal stresse, ikke sant? Den ansengelsen du har gjort i de 4-5 timene, gjør deg sterkere. Det gjør deg smartere, ikke sant? Du lærer mye, men etterpå så må det kompenseres for, da. Så for å få den fulle effekten tilbake, for eksempel, så bør du for eksempel sove godt etterpå. Jo bedre du sover natta etter en sånn 4-5 timers podcast, jo mer vil det du lærte og erfarte på de timene feste seg i hjernen, feste seg på campus, ikke sant? Det vil fungere bedre med søvn da. Hvis du hadde sovet dårlig og dratt på fylla etterpå, ikke sant? Så ville en del av det du hadde lært de 4-5 timene blitt forsvunnet ut i sanda. Så det som er så genialt da, og da snakker vi egentlig bare om Garmin's body battery system. Det er egentlig bare Garmin som har denne løsningen. Okay. Så da klarer du å få oversikt over det. Du klarer å få et mål på det. Du klarer å se det. Ikke sant? Både i øyeblikket at jeg kan se hva stressen var nå, og jeg kan se hva mitt body battery er i forhold til hva jeg hadde da, disponibelt av krefter på morgenen i dag. Da. Og det gjør da at fra å være et tall som Bessel van der Kolk snakker om, så blir det et tall som du har på håndleddet ditt. Ja. Sånn at dette her har du kontroll på. Plutselig har du fått fartsmåleren din på håndleddet, og da er det mye lettere å styre farta. Og da er det mye lettere å finne ut hva roler deg ned, og hva stresser deg. Og er det noe av det som stresser deg, som er unødvendig? For eksempel snus, ikke sant, er unødvendig stress, som tar gjerne 10 slag på pulsen, altså selve pulstallet. Kanskje har du en hvilepuls på 60, og med snus vil den gå opp til 70. Da er det en belastning på hele kroppen. Da. Så du vil plutselig finne ut sånn som meg, at det er en del ting som du kan forandre på, som gir deg mer overskudd, sånn at du får til det du vil. Da. Men det er spørsmålet, skal man da, for eksempel i en stressen sitt, hvis man holder foredrag, snakker foran andre mennesker, er en middag, date, whatever, som faktisk mange opplever som stressende sosiale situasjoner, skal man da lære seg å unnvike eller liksom ta pause og ikke gå for hardt inn i de tingene, eller skal man trene på at man får ned stressnivået og pulsen av å være i de situasjonene som man blir stresset av?
Ja, du kan lære deg å fininnstille det. Ikke sant? For at hvis du på en date, hvis du skal ha foredrag, så skal du være aktivert. Men du skal ikke være overaktivert. Mm. Ikke sant? Altså, hvem det som ser mest avslappet ut da? Fotballspillere før de skal ut på en Champions League-kamp, ja, de dasser ut av bussen, ikke sant? Og slenter, så du skulle tro de ikke engang skulle på date, ikke sant? Ja. Og jeg husker jo når Kjusa og Aamodt var på topp, ikke sant? Hvem det som snakket saktere enn dem av etter at de hadde skulle ut og kjøre, ikke sant? Det var jo skulle jo... Og Aksel Lund Svindal var jo kjempegod på det, og han var så god på å forklare det også. Så han ble spurt, jeg husker jeg på Lindmo, om hva skjer når løpet blir utsatt på grunn av tåke og sånt nå. Mm. Så beskriver han det som han ser på energien sin som en ball som han har kontroll på. Sånn at før han passer på at den ballen maksimalt stor, rett før han skal på, han ut og kjøre. Men så blir det plutselig tåke da, starten utsatt en time. Da må han få den ballen igjen til å bli bitteliten. Ja, må roe seg helt ned. For at hvis han hadde holdt det høye energinivået den timen der, ja. Så hadde han tapt på det. Så han må få roet seg ned. Og på den måten så kan man også lære seg på en date, du skal ikke være, hvis du blir overivrig da, ikke sant? Mm. Du skal kunne klare å ikke bli overtent. Ja. Du skal klare å akseptere at pulsen høy. Ja, for det skal den være. Mm. Men kanskje ikke så høy. Kanskje du skal passe på. Det gjør jeg for eksempel nå. Når du snakker, så passer jeg på å puste rolig. Mm. For jeg vet at hvis jeg ikke gjør det, så blir jeg mye fortere sliten. Ikke sant? Så hver gang du snakker, så er det en sånn cue til meg. Puste rolig. Så har du sånn fire inn, holde fire ut, eller? Nei, det er ikke så rolig, kanskje. da blir det for mye igjen. Men det hele tiden. Og noe av det de fant ut, da, var fra tennisspillere, var at de beste tennisspillerne, hva var forskjellen? Jo, for en tenniskamp kan det fort vare 5 timer, ikke sant? Var at de som klarte å ha lavere puls mellom slagene, altså fra den hadde gått inn eller ut og fram til neste, de som klarte å roe ned pulsen 10-15 slag på de korte 10-15 sekundene, de var det som vant til slutt. Mm. Eller hadde en tendens til å vinne til slutt. Jeg vet ikke hvordan John McEnroe passet inn i det systemet der. Men i hvert fall Bjørn Borg og Casper Ruud og de fleste, ikke sant? Ja. Du ser forskjellen på Casper Ruud. Casper Ruud bruker jo det systemet som First Beat har laget da, for Garmin. Det er det systemet Casper Ruud bruker for å klare å regulere trening og intensitet. Da. Jeg tenker jo at jeg er som stor Federer-fan, så liksom på litt av begynnelsen av karrieren hans, så kanskje også på slutten også, at når det var stang ut, så kunne du se det litt på han, at det begynte å koke litt. Og der fikk jeg alltid en feeling at hans nemesis, altså Nadal og Djokovic, alltid var bittelitt bedre på å la den sure ballen passere. Altså Federer var helt rå på å nullstille seg mellom nederlagene. Men det er vel han som har disse her ritualene og liksom kaster så mange, eller er det Nadal? Nadal er sånn som bruker fryktelig lang tid på servene sine og fikk sånn, jeg vet ikke om det gikk litt kjappere nå enn det gjorde midt i der, men så alt på Nadal og Djokovic, at de kunne liksom gå på det samme type, at det spratt feil på nettet, men at det var en sånn nullstillingsgreie, at de samtidig som de også, det er jo også interessant, du nevnte jo av McEnroe, og det er jo sånn, bare se på, så han er dansken, han er nye, Holger Rune og sånt, at det er noen som også får den der, litt som man kan kjenne igjen, alle som har spilt fotball eller håndball, hvis du får en ball i nesa, så kjenner du på, du tordner opp da, du ildner opp, du går nesten motsatt vei, at du overkompenserer, liksom, du blir sånn ekstremt sympatisk nervesystem, jeg tror da, og får kanskje en prestasjon ut av det, men det tror jeg drainer systemet fryktelig fort da, hvis du er i den modusen veldig lenge, vil jeg gitt meg frem til da. Ja, ja. Men så har de ofte da nok total energi da, til å gønne på, men det er ikke sikkert de varer så lenge, men det gjorde McEnroe da. Men McEnroe sleit jo veldig, det er en veldig god dokumentar på Netflix om McEnroe. Men han sleit jo over tid, altså han var jo mye deprimert, ble veldig sliten av det, i forhold til Bjørn Borg, ikke sant, som hadde den der ekstreme roen da, men det, du kan tenke deg at i det, hvis du da, jeg husker, jeg blander sammen Nadal og Federer da, men den som har disse voldsomme rutinene før neste ball, som tar igjen i lomma, så har andre lomma, eller hva det er. Napper litt i shorts. Ikke sant? Ja.
Så det är Nadal det alltså. Det är Nadal. Det är Nadal. Du kan tänka att han roar sig ner för detta hans rutine. Mm. För nästa ball så vet han okej, nu ska jag göra detta här. Jag får 5 sekunder extra på att roa mig ner och tänk dig hur irriterad motspelaren är på att se att det är jävla styre varje gång han ska ta ballen, ja. Ikke sant? Mm. Så att dessa små tingene är utöver en hel kamp då som gör skillnaden på de som vinner då och taper. Så må vi jo lære av vinnerne, da, ikke sant? Det blir igjen, altså, hvem skal du lære av? Skal du lære av de aller beste, type Toftnes og de andre som blir friske? Mm. Eller skal du lære av de som, som er i midten? Ja. Altså, hvorfor skal du lære av de nest beste, liksom? Hva poenget med det? Du må jo, altså jeg innen fotografi er jo veldig nøye på å lære av de beste fotografene. Mm. Ja, de nest beste, hvis de gir meg noen råd, da, så kan det være, like gjerne være det rådet som har gjort at de er nest best i stedet for best. Men hvis de som, og så samler jeg på rådene fra de aller beste, og hvis mange av de aller beste gir det samme rådet, ja, da kan du være ganske sikker på at dette kan være lurt for deg. Jeg opplever spesielt veldig mange menn som misforstår hva man skal adaptere fra toppidretten, fordi det er jo veldig mye som er usunt med toppidretten i forhold til intensitet, treningsmengde, hvor du basically egentlig ødelegger kroppen din i det lange løpet, sånn med tanke på byrden og treningsmengden og belastningen og sånt, men det som man kan adaptere og la seg inspirere av toppidrettsutøvere er jo rutinene, det psykiske, det her måten å nullstille seg på. De tingene der er det jo, det er vanskelig, men altså det sitter ikke like intuitivt, det er mer den type at bare så jeg får gjøre som på en måte toppidrettsutøveren gjør rutinmessig, bare fra klokkeslett, den maten, de treningstimene, så blir jeg like god, men det er jo veldig mange av de psykiske aspektene og rutinene som ikke som skinner gjennom i treningsprogrammet, som kanskje er enda sunnere å adaptere enn treningsmengden. Ja, ja. Ja, det er måten du tenker på. Ikke sant? Og jeg var jo så heldig, jeg var jo i 5 år, fra jeg var 14 til jeg var 19, så trente jeg hver dag. Jeg var jo kajakpadler ute på Kalvø her borte. Mm. Og det som var litt fint da, det var den tiden hvor boka til Ville Railo kom, best når det gjelder. Okay. Og der var det jo masse, da begynte det fokus på at en idrettsutøver, det er ikke bare trening, det er hvordan du bruker hodet ditt da. Mm. Hvordan du skal tape, at hvis du tar et tap ganske godt, så er det en halv seier for eksempel. Og det som var så spennende da, var jo å bruke de teknikkene til Railo når jeg trente før en konkurranse, ikke sant? Du vet at alt stod på spill, ikke sant? Kom du med på neste landslagstur, ikke sant? Det var de 10 centimeterne som du har foran. Det å visualisere, det å se det for deg. Mm. Samme som Stenmark gjorde. Stenmark, han visualiserte hvert løp. Han var den som startet med å være så nazi på å visualisere. Mm. Og kom i mål på akkurat samme tiden som han kom i løypa. Og Aksel Lund Svindal har også sagt da, at hvordan kan jeg kjøre fort i løypa hvis jeg ikke klarer å kjøre fort på en måte, de samme løypa i hodet mitt først. Da. Så vi må lære av de som har fått det til. Da, for at, det som skal til for å få til noe, det er jo det samme uansett hva du skal få til. Mm. Det er derfor kamerakuren fungerer, fordi at det som skal til for å ta et godt bilde, den håndterbare lille prestasjonen det er de samme grepene som skal til for å få til uansett hva det er. Så slik du takler noe, takler du alt på en måte. Mm. Så der må vi lære, og da må vi bare lære av de som er best. Det er ikke noe vis å lære av bestemor, eller svigermor, eller alle andre som gir råd, for det er ikke, med mindre de er best da. Mm. Sånn at, ja. Thomas Trapphuse, som var her, er jo bedre kjent som Pimple Ocean, snakket jo så mye om HRV, ikke den siste episoden som er ute nå, men den før det igjen, hvor vi snakket om litt pulsvariasjon, og vi nevnte vel deg inn i der, men jeg husker også, men han sa jo også at mye av svaret på de utfordringene, for det er også det morsomt poeng også, at de folk som driver med, som monitorerer veldig mye helse, sånn pulsvariasjon, sjekker pulsen sin, hjert, altså alle disse tingene du kan monitorere, er ofte personer som har veldig god helse, som ikke trenger å gjøre det, men som er veldig interessert i det, for å kanskje finjustere, bli klokere på hvordan kroppen fungerer, men for det er virkelig, som han sa med pulsklokker og pulsvariasjon og HRV og sånt, at de som virkelig har bruk for dette er jo egentlig folk flest som da kan få et veldig nyttig verktøy til å liksom monitorere seg selv på hvor de ligger i løypa. Altså det her er jo egentlig et lite gjennombrudd for en menig mann hvis man... Hvis de vil ta den. Hvis de vil ta den. Ikke bare ta den, men altså på en måte det er vel...
både forstå det og få en innføring I det, at det faktisk kan en lege si, vet du, jeg vil at du skal prøve det her et halvt år nå. Vi har en offentlig ordning hvor du kan få låne en klokka her et halvt år, og så ser vi hvordan det går. Ja, og det jo faktisk mange leger som, som jeg hører, mange som kontakter meg da. Det pasienter som sier at de har blitt anbefalt av legen sin. Så det jo veldig, veldig bra. Det som er at de aller fleste som bruker det forløpig i hvert fall, som, som kontakter meg, det folk som har for høy fart. Ja, som, som stresser for mye. Ja. 90% damer, vil jeg anslå, 80% i hvert fall, som stresser for mye, som blir utslitt, utmattet, får fatigue-symptomer, migrene, slitenhet, muskelsmerter, fordøyelsesplager. Og som ser når de får på klokken at, oi, jeg kjører rundt i 150, jeg trodde jeg kjørte i 80, ikke sant? Og da lettere å bremse. Så, og noen kan bare bremse litt, men andre må anstrenge seg kraftig, må endre masse for å klare å komme ned denne hastigheten som bærekraftig over tid. Da. For det som problemet, og så har du den delen av befolkningen som gjør for lite, men som likevel stresset, fordi at det som stress I denne brede forstanden hvis du har dårlige celler da, og dårlig kondisjon, så blir enhver anstrengelse for hard. Slik at de går også rundt deg stressa selv om de gjør veldig lite da, så kroppen deres stresset på grunn av overvekt på grunn av dårlig kondisjon på grunn av dårlig kosthold altså kosthold noe som virkelig har mye å si på heart rate variability sånn at men den gruppa har ikke kontaktet meg I særlig grad da. Altså de som trenger og de som virkelig trenger den som overvektig, som har tatt for lite grep da, og ikke særlig motivert for å ta grep heller. Ja. Så, men de hadde jo hatt mest nytte av det, absolutt. Ja, det jo interessant, det, men altså, det jo, vi snakker mye om sånn interne ting som kan være sånn, stressfaktorer, og da, altså, det problemet her jo det kroniske stresset som ligger og hviler og kverner på deg hele tiden, som kanskje holder deg våken og sånt, men det finnes jo også eksterne stressfaktorer som også stresser folk på samme type måte. Jeg tror for eksempel hvis du har økonomiske byrder, problemer, mye gjeld, det går ikke rundt, du kanskje enslig på vei ut av noe, sånn, den type ting der en sånn sinnssyk stressfaktor, eller at barna dine blir, ikke har det bra på skolen, ikke spiser, de tynne, de fungerer ikke optimalt, altså sånn ting som kan ligge og stresse og hvile, altså, henge over, selv om du har det bra på en måte med ditt fysiske og psykiske, så skaper det sånn et stress I deg, så måtte du greier ikke å ta optimale beslutninger da. Ja, og det også nyttig at du sier det med beslutninger, for at det å ta gode beslutninger har også sammenheng med heart rate variability. Jo bedre HRV du har, jo bedre beslutninger klarer du å ta, jo større viljestyrke har du. Faktisk et mål på viljestyrke også. Så, men det som vi ser da, for at nå har jeg, altså jeg har hatt tilgang til par tusen målinger, som både henvender seg til meg, og inne på pulskuren.no så har vi over 1500 stykker. Og det som vi ser jo at mye av stress skjult. Altså en del av stress det som litt åpenbart. Det er en skilsmisse på gang, barnet ditt sliter, sjefen kjip, det alt for mye å gjøre. Men mye av stresset ligger under radaren, ligger under overflaten. Og det sånn som dårlig søvn, kosthold, det å spise sent, det å spise hele den våkne tiden for eksempel. Så mat en kjempestressfaktor. Og også så vil du klare å identifisere mat du ikke tåler, eller tåler dårlig. Og alkohol, kjempestressfaktor. Så hvis du da, I den situasjonen du beskriver, også velger, jeg må roe meg ned med et par glass vin på kvelden, ja, da har du kjørt ned HRV-en gjennom natta, sånn at du starter neste dag enda dårligere. Snus har vi snakket om, faktisk høyde over havet. Det jo ikke det så aktuelt kanskje I Norge, tallene fra USA da, som Whoop her Whoop som for øvrig har en veldig god podcast det båndet som jeg har her okay. De sier at høyde over havet den nest største stressfaktoren hvor alkohol den største stressfaktoren by far, okay. Og så har du høyde og så det sykdom, så sykdom ligger under høyde over havet da. Det klart hvis du oppe I Boulder og sånt så har du en høyere høyde enn I Norge da, men selv de som på fjellet på 1000 meter vil kunne merke at de har en dårligere HRV.
Oh, ja. Ja, det derfor idrettsutøver også bruker høydehus, ikke sant, for å få en ekstra belastning da, på, mm. på kroppen. Da. Så er det et paradoks at vi drar på hytta langt opp i fjellene for å slappe av det? Ja, ja, ikke sant? Du må i hvert fall vite om det, at du må i hvert fall vite at selv om vi drar på fjellet, ikke sant, at hvis du da spiser svære måltider hele dagen, mm. så tar tre glass vin på kvelden, og så har vært den høyden, så må du faktisk slappe av litt når du kommer hjem. Ja, så det ser jo folk ofte at de er overrasket over hvor slitsom faktisk en sånn tur på fjellet kan være når de trodde at det var avslappning. Ja, så du, og plutselig så vi har jo sett eksempler på mange som har trodd de har vært introverte og har hatt det best når de var alene. Så ser de at just, ja, men det er jo når jeg er sammen med folk at HRV bedrer seg. Ja. Sånne ting. Og senest nå på det kurset med kreftpasienter på Montevendlo-senteret så var det en som sa at klokka hadde hjulpet til, fordi at vanligvis så kunne bli veldig redd i forsamlinger, og på foredrag og sånt, hvis det var mange da, å sitte og høre på. Men så hun på klokka at, jøss, det var ganske rolig, det kanskje var så kose meg da. Så gjorde hun det. Sånn at det lærer deg, det som er problemet, er at fra evolusjonen av, så er alle våre sanser rettet utover, for alle truslene har alltid kommet utenfra. Mm. Fra enten fiender, fra natur, fra dyr, ikke sant? Sånn at hørsel, syn, lukt, berøring, ikke sant? Alt dette her har hatt første prioritet, og sansen innover i hvordan du selv har det da, som dyr, har jo aldri vært behov for å utvikle den sansen, for at du har bare måttet ta de omgivelsene som er der, du har måttet jakte når du må, eller flykte når du må, og så har du hvilt når du ikke har gjort det. Ja. Men nå kommer truslene innenfra, da, fra et nervesystem som er overbelastet, en fysiologi som er overbelastet, så denne sansen her er på en måte en erstatning for den vi mangler, eller ikke har fått utviklet. Sånn at fordi at vi er opptatt av å leve livet våre, vi er opptatt av ting vi holder på med i dagliglivet, ikke sant? Sånn at det er jo det disse klokkene gjør, at de følger med når vi har oppmerksomheten rett andre steder, så gir de oss et svar på, ok, hvor slitsomt var dette her for deg? Hvor mye burde du kompensere for denne innsatsen her, som kanskje var større eller mindre enn du trodde? Jeg ser jo at det jeg må gjøre for å få mer hvile, er jo å jobbe legevakt i distrikt på døgnvakt. Det er så rolig at det er jo, som jeg skulle tro, er halvt besvimt. For det er en stor fordel da, for meg å dra. Da. For eksempel, jeg jobber mye på sånne steder som kommuner på 1000-2000 innbyggere, hvor jeg er en uke på vakt hele tiden. Og for meg så er det som å være en sånn frivillig husarrest, frivillig godt betalt husarrest. Og da er det ikke så mye annet jeg kan gjøre, for jeg må være tilgjengelig hele tiden. Så jeg kan være i leiligheten, jeg kan gå en kort tur kanskje, men hovedsakelig så må jeg være i ro og lese, eller se YouTube-filmer om helse, eller høre på podcaster og sånt. Og da ser jeg at jeg er i blått, da, som er parasympatisk modus på Garmin-klokkene, jeg er i blått nesten hele dagen. Sånn at det finner jeg da ut av, dette burde jeg gjøre mer av. Jeg trodde kanskje det var slitsomt, men det er jo ikke det. Det er når jeg kommer hjem og alle mulige prosjekter begynner å balle på seg og alt jeg skal gjøre og tenke på, da begynner det å stresse. Så nå har jeg funnet at jeg må legge inn litt sånn jevnlig disse her periodene i distrikt. Ja, det der tror jeg man kan relatere seg og kanskje finne også lignende ting og finne roen på, og hvis du kan finne roen gjennom arbeid også, det er jo en helt glimrende løsning da. Ja. Men det store spørsmålet her er jo, når jeg for eksempel er ferdig med en dag her, ferdig å klippe, og ungen er ute og leker og sånn, så har liksom, da har jeg en time i sol på plattingen hjemme her på Fornebu, og setter meg ut i stolen, litt vannglass, og så sitter jeg bare slapper av der. For eksempel, ta en podcast på øret, skal jeg ta en bok, skal jeg bare sitte der, eller skal jeg gå litt inn på sosiale medier på Instagram og bare oppdatere litt og styre litt og svare på litt meldinger der inne? Hvis jeg velger sistnevnte, går det an å slappe av med sosiale medier? Altså på en måte at det faktisk du får en restitusjonszone ut av det? Eller er mobilen og sosiale medier såpass stimulerende og energikrevende at vi kommer i sympatisk modus på et eller annet vis der? Det varierer nok. For det er det vi finner også, at en del ting er felles, altså alle reagerer på noe, men det er også individuelt. Så hvordan akkurat du reagerer på å scrolle litt en halvtime, i forhold til en annen, det er helt individuelt.
Så det må man nesten bare finne ut av. Altså, okay, hvor stressende er det? Ja. For eksempel i dag tidlig, så ofte når jeg står opp, og hvis jeg har litt tid, så har jeg en sånn morgenrutine som morning pages, da, hvor jeg bare skriver løst og fast, to sider. Den tar meg cirka 20 minutter. Da går pulsen opp. Bare å sitte i senga, så går pulsen opp fra 60 til 75 og kanskje 80, bare å sitte og skrive og formulere tanker. Sånn at hvor det kanskje en annen vil ha roet seg ned med å skrive da. Noen finner ut at når de strikker så slapper de av, andre finner ut at når de strikker så stresser de. Ja. Så her får du, og du klarer ikke å kjenne den forskjellen. Du opptatt av å strikke, jeg opptatt av å skrive, så jeg klarer ikke å kjenne den forskjellen, men klokka følger med. Så klokka vet ting om hva som foregår som ikke jeg vet, og jeg vet ting som foregår som klokka ikke vet. Så hele hemmeligheten er å koble det sammen da. At du bruker din intelligens, og så bruker du klokkas kunstig intelligens. Mm. Og så får du på en måte et langt bedre. Du mangler halvparten av bildet ditt. Mm. Ikke sant? Du har den ene halvparten, men klokka og disse målingene står for halvparten, vil jeg nesten si, av hvordan tilstanden din er da. Det er jævlig interessant, altså hvordan vi, dette her er noe som de aller fleste kan kjenne seg igjen i valg av en film eller tv-serie, så er det sånn, hvem har ikke liksom gått for en tilbøyelighet for å ta en film som er, jeg har lyst til å se en dårlig film i kveld, jeg har lyst til å bare se en sånn ordentlig sånn, dårlig action i filmen, dårlig romantisk komedie. Kan vi ikke bare slappe av med en dårlig romantisk komedie? Og det er noe i det der kanskje med at, faktisk, at du ikke trenger å sette deg dypt inn i plottet, at du, bare kan du får bare mata inn liksom litt dårlig humor og underholdning, og da slapper jeg med. Men hvis vi setter på en sånn Oscar-vinnende film, så må jeg se, følelseregisteret mitt er der oppe, jeg kan skvette, det er spenning, ikke sant? Det er intrikat plott, jeg må følge med. Så det er mye mer draining, så valget av film er ganske interessant, egentlig. Ja. Så kan det at du bør gå etter den passe spennende, ikke sant? Noen som du skal lande sakte inn mot kvelden. Ikke sant? For noe av det som er trikset med søvn, det er å roe seg sakte ned siste timen eller to før. Før, i gamle dager, så trodde jeg at hvis jeg gønna på hele dagen, og gikk til sengs helt utmattet, så jeg sovna før jeg traff puta, liksom, det var bra. Men nå ser jeg på målingene, og så sover jeg hele natten, jeg tenkte at det må være topp. Men nå ser jeg på målingene de nettene, De er jo de dårligste, og jeg restituerer minst. Så det har jeg jo sluttet med. Så man lærer seg utrolig mye av det. Altså. Alkohol da, hva har du oppdaget med, for jeg er med at du drikker litt innimellom, selv om du har et regime. Ja, nå har jeg jo faktisk siste halvåret alt styret med pulskuren. Altså, den er jo fortsatt på sjetteplass etter på bestsellerlistene etter et halvt år nå, så har jeg rett og slett ikke hatt tid til å drikke annet enn en dag, som bursdagen min. Da visste jeg at jeg skulle ikke noe viktig dagen etter, så da tenkte jeg at ok, men nå kan jeg ta meg 4 glass vin. Men da er jeg selvfølgelig dagen etter ikke produktiv. Jeg kunne ikke gjort noe fornuftig på en måte, eller dagen etter, men det tenkte jeg heller ikke å gjøre den dagen. Men ellers har jeg trengt å faktisk være fokusert fra morgen til kveld hver eneste dag. Og da kan jeg ikke, da kan jeg rett og slett ikke drikke. Og jeg er blant de som er mest lei meg, både for at røyking og snus og alkohol er usunt. Altså. Men det regnskapet går ikke opp da. Altså nytten ved det i forhold til nedsiden, når du får svaret. Og det viser seg på Whoop-båndene for eksempel, at noe sånt som 75-80% av de som begynner å bruke Whoop-båndene, bare av seg selv, når de ser effekten av alkohol på målingene, kutter det til de minimale. Ja, det er noe å tenke på. Fordi det er jo sånn der, det som er liksom interessant med alkohol, at det vi snakket om i sted, at det er jo også en side at mange trekker seg ut i sosialt, altså blir sosiale av alkohol også, så kan man jo si sånn, du kan jo være sosial uten alkohol, selvfølgelig, men det er noe med alkohol som også har en sånn samlende kraft på at du kanskje går ut og tar noen glass med noen venner, som da også har en positiv effekt. Altså det er noe som at kroppen også vil, hvis du har vært hjemme liksom 4-5 helger og liksom ikke gjort noe, så er det sånn, det er godt å bare komme seg litt ut, og se folk, få høre litt musikk og den type bit. Og da får du en liten straffe alkohol, men du får kanskje også en liten strafferabatt av, i form av... Ja, du har fått sosialt, fylt opp sosiale budsjett, ikke sant? Og så lenge ikke du skal noe viktig på den søndagen eller dagen etter, så går det helt fint. Så lenge du vet det da,
så lenge du vet at ok, men effekten, så lenge du blir klar over den fysiologiske prisen, så at du dagen etter ikke tenker at ok, men nå skal jeg spise en kjempesvært måltid, eller nå skal jeg dra på en løpetur, liksom svette det ut. Ja, altså, så lenge du vet budsjettet ditt, mm. at den dagen budsjettet ditt nesten null, mm. så du har ikke så mye å bruke denne dagen. Kanskje heller bare skal dra på badestranda og ta et bad, eller kanskje du skal ta en kald dusj, for eksempel. Det det beste mm. for bakerus, er jo kulde. Mm. Fordi at det demper betennelse. Igjen, altså alkohol. Problemet med alkohol, da, det er sånn Dr. Jekyll and Mr. Hyde, at i det du drikker alkohol, mm. så frigjøres det GABA i hjernen, som er et dempende stoff, som gjør at man slapper av. Ja, det det som gjør at folk tyr til alkohol for å roe seg ned. Men når den alkoholeffekten går ut, som alkoholet i kroppen, så blir alkoholet omdannet til acetaldehyd. Acetaldehyd er sånn supergiftig stoff, mm. som må omdannes til eddiksyre. Og dermed så blir leverens hovedoppgave blir å omdanne det, da. Og det skaper masse betennelse i kroppen. Cytokiner, ikke sant? Betennelsesinflammasjonsstoffer i kroppen, så at kroppen din syk gjennom hele natta, og gjennomgår... Når jeg ser kurver fra folk som har hatt covid, da, og folk som har drukket alkohol, så ser de like ut på natta, ikke sant? Mm. Sånn at når du våkner om morgenen, så er det ikke bare at du føler deg annerledes, du føler deg slapp. Du slapp, du har vært gjennom et maratonløp på natta. Ja. Det er under radaren din, mm. og ditt bodybattery det kanskje ned på 10. Der hvor det kanskje ville vært 80 en annen dag eller noe sånt nå. Mm. Ok, men i dag har jeg bare 10 å gå på. Sånn at da kan jeg eventuelt finne måter å øke det på, for eksempel ved kulde, eller meditasjon, eller bare slappe av eller lese en bok. Det liksom ikke dagen for den toppturen eller... Men kan vi slå et slag for dagfylla, holdt jeg på å si? Sånn at det bedre å starte, hvis du starter med å drikke sånn i 12-1-2-tida, så er du helt ferdig sånn 89, og så får du en, altså du får ikke den beste søvn, du kan få en 9-10 timer etter det da. Ja, så da vil du bare få stresset på en måte, og du vil ikke ødelegge søvnen i samme grad da, så du får ikke den dobbelte effekten av stress og ødelagt søvn da. Mm. Sånn sett er det nok bedre. Eller man kan bare justere litt med å drikke lett øl i stedet for øl på en måte, da, som jeg har gjort. Da. Ja. Er det noe sånn der hormesis-effekt av alkohol, tror du? Sånn at du kan få en liten forgiftning og så skaper en positiv effekt i kroppen? Jeg tror ikke det. Altså. Jeg tror ikke at alkohol, snus, er det som er problemet med den type som... Altså, egentlig så finnes det ikke dårlig stress. Okay, så selv en skikkelig kjip periode, skikkelig vanskelig utfordring som du aldri ville funnet på å sette foran deg frivillig, mm. Så lenge du må takle den, så blir du sterkere av det, og er til nytte for deg. Det du snakker om hormetisk aktivitet, det er en frivillig vanskelighet, belastning som du legger foran deg, som du blir sterkere av. Det kan være sauna, det kan være kuldebad, det kan være trening, det kan være hva som helst, men poenget er at du blir sterkere av det. Mm. Og så kan man si at en ufrivillig hormetisk aktivitet er disse her som du, store vanskelighetene, som du virkelig blir utfordret på, og som egentlig er Ryan Holiday, kjenner du til Ryan Holiday, fantastisk forfatter, og han som har hentet stoikerne tilbake igjen i lyset. Han har en egen bok som er helt genial, som heter The Obstacle is the Way. Altså hindringen er veien, det er ikke veien for deg. Hindringen er veien, det er det som gjør at du blir sterkere. Jeg tror jeg har det på Kindle faktisk, når du sier det. Fordi det er flere som har anbefalt det. Ja, fantastisk bok. Den burde alle lese. Og det som er dårlig stress, det er det som bare tapper deg. Bare krana står bare og renner og ut i sanda. Ja. Og det er sånn type snus, alkohol, der du hadde like gjerne kunne tatt en kopp te. Ja, hvis du trenger den alkoholen for å ha det kult med kompisene på hytteturen, okay, så er det verdt det på en måte. Da. Men hvis du liksom sitter på kvelden, skal jeg ta liksom en ramløsa eller en øl, og det valget er ganske likt, okay, da tar du ramløsaen. Eller snus er også sånn, snus, dårlig kosthold, pizza, altså etter at jeg har sett disse målene på pizza, da går det ut. Altså. Da er det siste utvei.
Det er bare hvis alle andre spiser pizza, og det er bare eneste som å spise. Og så spiser jeg kanskje to i stedet for tre stykker. Og sånt. Mm. Så dårlig kost for eksempel, alkohol, raske karbohydrater, disse tingene som bare stresser, bare tapper deg for krefter, uten at du får noe tilbake for det. Det er dårlig stress. Mm. Jeg tenkte på meg etterlatt med alkohol her, det kommer sikkert tilbake, men en fin måte, kanskje du kan forklare det også, for det er en ting jeg har funnet ut, at du våkner opp da, for til formodning litt sånn groggy, fyllesjuk, selv om du kan, kanskje våkne opp og er litt sånn redusert etter 2-3 øl også, bare merker, faen, det, hva som skjer her nå, så er det for, nå har jeg ikke gjort det så mye det siste, men sånn, ta en sånn Wim Hof pusterunde, eller en eller annen sånn form for pusteteknikkrunde, etterfølt av det som virkelig for meg reduserer en form for fyllesjuke, det er kalddusj 1-3 minutter, bånd, pinne. Ikke sant? Da du føler deg sånn, du føler deg barskere i det du kommer ut av dusjen, og så er det sånn, og det er den der sjokkeffekten av å bare bli liksom filleristet på en måte, som gjør dagen litt enklere. Det som skjer er at kroppen kjører over helt i parasympatisk modus etter den dusjen. Så det jeg gjorde da, på dagen etter bursdagen min, da var jeg på Mallorca, så dro jeg rett i bassenget. Og det, selv om det bassenget er 20 grader da, så lenge jeg er rolig oppe i bassenget i 5 minutter, kanskje 6-8 minutter, så får jeg den samme effekten. Fra å gå i kjempestressnivå, snus det lynraskt over i parasympatisk modus, kanskje 3 timer. Hmm. Sånn at det er ikke bare det at du føler deg barskere, men hele fysiologien din har dempet den betennelsen som er utløst av alkohol, og snudd hele systemet over i parasympatisk modus, og dempet de cytokinene som skilles ut og fyrer opp og gjør deg syk. Da. Hmm. Sånn at når du, og dette er det sett i forsøk, at det som gjør deg deprimert da, og skaper sykdomsoppførsel, som gjør at hvis du er fyllesjuk, så da holder du deg hjemme. Hmm. Ikke sant? Og du får det som kalles sickness behavior, sykdomsatferd. Den får du på grunn av cytokinene. Så hvis du er i forsøk i mus, sprøyter inn cytokiner, altså det som vanligvis er resultatet av en infeksjon eller inflammasjon, da. Du bare tar selve det produktet cytokinene inn og sprøyter, så trekker de seg tilbake, blir deprimerte, engstelige, sover dårlig, og får de effektene av det. Da. Og grunnen til at du da føler deg bedre etter den dusjen, er at de stoffene i blodet ditt har gått ned på grunn av den kalde dusjen. Så der har du svaret. Det er svaret, blått på oransjt, som det er på Garmin. Men det, så la oss snakke litt om kuldeeksponering og sånt, da, for det er også varmeeksponering for den saks skyld. Altså, hvordan skal man gå fram hvis man har lyst til å teste ut? For de fleste tenker jo sånn, isbading, ikke bor jeg nærme sjøen, det er for mye styr, du må liksom hakke løs på noe is, og det er veldig mye, det tar litt mye tid. Men så har man jo også, det er mange måter å kuldeeksponere seg selv på. Altså, kunne vi gitt folk som hører på en slags guide på, liksom, på en måte hvor mye, hvor lenge og hvor kaldt må det være for at man skal få fordelene av kuldeeksponering? Mm, det kan vi gjøre. Fordelene starter allerede bare på å ta hendene, altså det minste er å ta hendene i kaldt vann i springen, okay. Faktisk. Sånn at hvis du bare, og det er kanskje et halvt minutt, ett minutt, så tar du hendene under springen, så kaldt du får det til, og så vil du kjenne at det blir kaldt, og du vil kjenne at det roer seg også i kroppen, og du vil se det på klokkene, at det roer seg kanskje 5-10 slag i pulsen en viss stund. Da. Så må du kanskje gjøre det oftere da, gjennom en dag da. Så nå er jeg regnere på hendene, jeg er på legevakten noen gang. Så det er liksom kanskje det aller enkleste. Og så er det kald dusj, så kaldt du får det til. Du går inn og kjøper sånne temperaturmåler som du setter rett på dusjslangen, som faktisk måler i real-time temperaturen. Da lønner det seg å ta dusjen ferdig i sånn passe over vann med kanskje 25-30-25 grader kanskje. Da dusjer jeg ferdig og såper deg inn og alt dette her. Og så avslutte med så kaldt du får det til, som da gjerne er 6-7-8 grader. Ja. Jeg har noe å si om man går sånn cold turkey, bare vrir maks om, eller at gradvis? Jeg tror det er best å bare ta maks rundt, og bare,
holde ut liksom, eller så tar det veldig lang tid. Da. Du kan sikkert også ta det gradvis. Jeg tror det kulden I seg selv, og ikke nødvendigvis kuldesjokket. Nei. Sånn at hvis du vil, så kan du ta det gradvis ned, og det, da vil, vil du tåle det bedre, kan du si. Og så kan du starte da, på Wim Hof-metoden, så starter du med 15 sekunder en uke, 30 sekunder neste uke, yes. 45 sekunder, at du tar det veldig gradvis, hvis du passer til det. Jeg mer sånn hopper rett I det, og tar liksom halvannet minutt, og så bare står der og hyler, og jeg hylte som en gris, og kona tok jo opptak av det da, bak døra, og bare hørte meg hyle. Det høres helt absurd ut. Sånn at, men når du da ser resultatet på klokken etterpå, ser det at det bedrer seg, så får du motivasjon da, ikke sant, for det. Så det kalle dusjer, det, men også altså, helt opp til 22 grader, så lenge du rolig I vannet lenge nok, så vil du få samme effekten. Så du kan godt få det her ute I kjolen nå også. Ja. Du må bare kanskje ikke svømme, kanskje du skal avslutte svømmeturen, men bare å ligge rolig I vannet og bli kjølig, og så vil du se det på klokkene med en gang. Og så varierer det litt, sånn at hvis du har et tynnslitt nervesystem, da, som blitt filleristet over mange år, så det faktisk en del som ser at det blir bare stress. Da. Men da har de også etter hvert sett at, ok, men da skal det bare en mindre, altså da trenger jeg kanskje, I stedet for 7 grader I dusjen, så kanskje 17 grader holder da. Altså en mindre eksponering. Sånn at det egentlig sånn, og hvis det det iskaldt vann, så holder det kanskje med 1 minutt, ute I det iskalde vannet. Så det en slags funksjon da, mellom hvor kaldt det og hvor mange minutter. Sånn at 20 minutter, for eksempel, si 10 minutter 20 graders vann da, vil gi deg den samme effekten som 1 minutt I 1 graders vann. Sånn at man kan få det til I alle grader. Jeg tror grensa for når du ikke får det til, går det på sånn 6-27 grader. Ok. Så det bare en snakk om lengden. Det ingen unnskyldninger. Ingen unnskyldninger, nei. Hvor ofte bør man gjøre dette her da? Susanna Søberg, som på mange podcaster, hun burde du få på din, og hun jo på podcasten til Anette, på Leger om livet. Så Susanna? Susanna Søberg. Hun også på Huberman Lab og flere andre. Nice, kult. Ja. Hun på Feel Better, Live More med Murangan Chatterjee, altså disse podcastene alle som interessert I helse bør kjenne om. Jeg vet ikke om hun på The Drive av Peter Attia, men I hvert fall det ting man bør følge med I. Hun sier at på kalde dusjer så er 11 minutter I uka. Fordelt på kanskje 4-5 ganger da. Så det å ta det 90 sekunder, sier hun, mellom 30 og 90 sekunder nok. Det kan vi se på klokkene da. Altså hvor mye effekt hadde 30 sekunder, hvor mye hadde 90 sekunder, ikke sant? Så kan du se det da. Ja. En annen ting som jeg kom på nå da, jo også melkesyre. Altså hvor mye melkesyre har å si på stress. Sånn at hvis du trener da, så det å klare å holde deg under melkesyreterskelen, gjør at du tåler mye mer trening. Og jeg så jo bare på, det testet jeg ut nå som jeg var oppe I Hasvik og jobbet, så testet jeg ut hvordan det å ta 25 push-ups og 25 knebøy, som ga nesten ikke noe melkesyre, I motsetning til 50 push-ups og 50 knebøy, som førte til stress I halvannen time etterpå. Ja. Sånn at, og melkesyre bra. Det bra for hjernen. Det øker hjerneforbindelsene. Så I seg selv det bare bra, men det spørs om du har plass til det på totalbudsjettet den dagen. Ja. Det det som gjelder da. Liksom, ulempe med melkesyre jo da så at du også kan kanskje trenger en hviledag for å få musklene, altså at du greier å løpe eller løfte igjen på en dag og to da, og da mister du også kanskje litt sånn ditt volym sånn sett. Ja, så for å få opp I høyt volym, så gjelder det å holde seg under melkesyreterskelen. Det derfor Ingebrigtsen-gjengen så nøye på å holde seg under melkesyreterskelen. Og det jo grunnen til at de som trener ofte trener på så lav hastighet at vi som ikke kjenner til treningsmetoder ikke tror det. Og det for at de skal holde seg under melkesyreterskelen for at da tåler de mye mer. Jeg hørte en sa at du kan løpe I 8 timer under melkesyreterskelen. Altså det ikke noe problem. Yes. Men I det du kommer over melkesyreterskelen I zone 3, altså under melkesyre jo zone 2, hvis du kommer over I zone 3, så det litt sånn on-off. Hvis du først kommer dit, den store forskjellen melkesyre eller ikke da. Ja. Så da begrenser du muligheten for trening, og det derfor en annen måte å kompensere på det jo kulde.
Derfor jo, jeg vet ikke om du leste det, Morten Gams Pedersen, som nå vel ikke 42 år eller noe nå, og fortsatt spiller i Obos-ligaen, er det vel? Mm. Kullebad etter hver trening. Ja. Samme som Ronaldo. Ja, ja. Rett i kullebad. For å nullstille den ansengelsen det har vært. Ja, det, jeg kan bare se for meg sånn, den følelsen på, sånn deilig, jo, at du sånn sliten, utmattet av kroppen og beina, liksom hoven og litt mer, så kommer det ned der kaldet her, og bare så... Ikke bare kvikner du til, måske det et eller annet sånn der... alle har jo fått sånn smell og hive på en ispose, og kjenner den deilige sensasjonen av isposen som treffer den litt vonde delen på ankeren, eller foten, eller beinet. Så det sånn der, ah, dette her, dette var, føles mye bedre. Og det bare sånn, men at du bare får omfavnet hele kroppen i det her, med den kullen, og magisk. Ja, og så er det da det at altså det er ikke bare en følelse. De cytokinene som har blitt utløst av treninga, og melkesyra, de forsvinner. Mm. Så det ikke bare en følelse, det en fysiologisk endring som gjør at du tåler mer trening. Ja. Så, for å oppsummere kulleeksponering, så det sånn da anbefalt sånn 10-11 minutter i uka. Det sånn optimalt? Altså, det sånn, da får du de beste resultatene? Ja, det ikke nødvendighet? Så sier Susanne Søve sier i hvert fall at det en slags sånn gull som de har forsket seg frem til. Altså, ja. Og nå jo selvfølgelig forskning har jo begrensninger, hvor mange minutter, altså hvor mye kan du teste? Mm. Ja, har de testet 20, har de sett forskjellen, ikke sant? Fordelen med Garmin-klokken er at dette finner du ut selv. Ja. Sånn at er det mer å hente på å gå litt lenger? Ok, ja, du ser det på klokkene. Så altså, da snakker vi også 30-90 sekunder sesjoner, og da, altså det enkleste rådet er vel å gi at i folks vanlige liv, for folk etterstreber jo å gjøre minst mulig endringer også, og at det mest mulig praktisk og tidseffektivt, så er at hver gang du dusjer, fra og med i dag, du som hører på, hver gang du dusjer, så skal du alltid avslutte dusjen med en 60 sekunder. Telt til 60 veldig sakte inni deg, mens du da bare vrenger. Jeg vil anbefale i hvert fall å vrenge rett, altså ta en god varm dusj først, og så vreng rett over på det kaldeste så du kommer på dusjen. Og det litt den der, det første som skjer da, at du begynner å gispe etter luft, og begynner å få... Og jo fortere du får kontroll på pusten, og det en veldig god øvelse at du merker etter 3, 4, 5, 6 ganger, så får du veldig mye fortere kontroll på pusten. Og du blir bare du får veldig kjapp progresjon. Så jeg vil anbefale å bare vrenge rett over, og så bruke det som en trening på kom så fort til hektene du kan da, i det sjokket. Mm. Ja, men jeg ville kanskje ikke anbefalt varm først. Det gjorde jeg før. Åja, oh ikke denne. Nei, for at, ikke varm, men sånn at den ikke er ubehagelig. Ok. Fordi at, for det pleide jeg før, og jeg ser at i det jeg begynte med å dusje i kanskje 25-26 grader, så varer den blå perioden på en måte i parasympatisk mye lenger. Er mye mer effektiv. Ha. Så det å dosere kulle og varme er jo veldig nyttig. Og hvis du tar for eksempel sauna da, og kullebad, så bør du avslutte med kullebad for å nullstille. Og ikke avslutte med varme. Selv om det kanskje er mer behagelig. Ja, ja. Og sauna og kullebad er jo en bra hormetisk aktivitet, men det er også en belastning, så du må tenke på det som en treningsøkt. Sånn, selv om du har sittet inne i bastuen og sittet oppe i vannet, så er belastningen på kroppen din, fysiologien, er som en treningsøkt. Ha. For det er sånn der en kopi som er, vi driver og tar litt bastu ned på Lysaker her nede, veldig fin V4 bastu. Det er så dumt om jeg sier det, for nå blir det kanskje litt fullt med booking der inne, men... Og da er det sånn, da vi er en kompis som har gjort det i en periode, så har vi fått rekruttert en til da. Og han var sånn veldig sånn, ja, men hva er dette her, dette er jo gøy, det er hyggelig å møte seg, men hva er fordelene her og alt mulig sånt? Så da, jeg tenker alt på det som er to aspekter, at du kan på den ene siden ta liksom forskningsdelen, liksom dataene og liksom antydningene sånn vitenskapelig på dette her fungerer sånn og sånn på kroppen din, dette her er oppsidene, og ta bastu. Men så for meg er det en følelsesmessig reise, også bare den der, at jeg kommer hjem, jeg har et velværenivå som jeg ikke kan beskrive. Jeg kan ikke beskrive til en som ikke har gjort det, for du må ha vært gjennom det selv. Og du får også en teamsosial prat med en kompis som du ikke har gjort på en stund. Og det er noe med den opplevelsen. Altså, hvis du gjør det på morgenen, så føler du det bare som en slags bliss resten av dagen. Og hvis du gjør det på kvelden, så kommer du inn i en slags deilig søvnmodus. Uansett når du er på døgnet der, så har det visse fordeler. Og da tenker jeg sånn, når det her... føler så godt og gjør så bra for kroppen at jeg merker at det gir meg en ro og en velvære, så tenker jeg alltid på den vitenskapelige
datadrevne delen av det som en som oppsider som som jeg ikke trenger å forholde meg til, fordi jeg drevet av av den personlige psykologiske opplevelsen av det. Fordi jeg har så god utbytte av det, så er det sånn, tar jeg da den vitenskapelige delen som oppsider på toppen av det hele, hva en måte de måtte finne ut av det også sånn. Og det gjør det også mye enklere på en måte at man drives av å gjøre det av et fenomenologi og et vennskap eller sosialt, enn at man alltid oppsøker ting fordi det gir vitenskapelige fordeler. Ja, ja, ja. Så er det sånn lettere å, på en måte, å motivere seg til å gjøre disse tingene her oftere, og så er det, kjenner du at kroppen bare får et sånt nydelig utbytte av det. Da. Mm. Ja, og du er jo inne på altså det, altså alt dette med helse og forbedre helse, alt det som gjør er jo for å ha det bedre, altså for å leve mer sånn som vi vil ha det. Mm. Det er jo ikke noe mål i seg selv. Altså hvis du hadde brukt hele livet bare for bedre helse, det var bare bortkastet, ikke sant? Ja, ja, ja. Så at du gjør disse tingene her for å kunne oppleve det som du snakker om lenger, ikke sant? For jo mer du gjør disse gode tingene, jo flere år, jo flere helsefriske år får du, hvor du kan være sammen med kompisene i Bastua og finne på ting da. Mm. Sånn at så i seg selv, altså en ting er jo helsa i seg selv, som du sier, men det at en god helse gjør deg i stand til å leve det livet du ønsker, da, mm. det er jo det viktigste. Ja, okay. Nettopp, amen. Jeg skal legge til at det, de som også med partnere og gift og sånt, også helt glimrende måte liksom, å ta seg et lite avbrekk på om det er morgenen, liksom har barnevakt på kvelden, så kan man snakke om hele dagen sin og hvordan det skjer med ungen og skole mens man gjør disse tingene her, så er det utrolig avslappende og, i stedet for å sette seg på en kafé og spise et rundstykke og drikke koffein, liksom, så er det sånn veldig fin, hvis man har tilgang til det da. De fleste har og de første gangene så vil nok det være en større påkjenning da, enn etter hvert. Ja, ikke sant? Nettopp. Sånn at nå kjenner du det sånn, det er ikke sikkert du ville kjent det sånn første gangen eller første to-tre gangene, for da ville hjerte- og sirkulasjonssystem ikke være vant til det, så det ville vært en større påkjenning. Det er greit å være klar over. Men er det sånn type, når vi var gjennom de punktene med kuldeeksponering, altså hva var det med varmeeksponering? Hva vet du noe særlig om på en måte, hvor ofte man bør gjøre det, hvor varmt det bør være og sånt? Tror jeg det er litt mindre forskning på. Det er i hvert fall viktig å være klar over at det med varme er en belastning, da. Selv om det er behagelig. Når du snakket om å sitte ute i sola og sånt nå, så er, etter podcast, så er den varmen i seg selv, er en stressfaktor, er en belastning. Ja, du kan jo tenke deg selv, hvor mye klarer du å gjøre i et varmt land? Mm. Du gjør ikke så mye. Mm. Og når de ser på et lands brutto nasjonalprodukt og produktivitet, så ser de at fra temperert og så ned til disse varme zonene, så synker jo produktiviteten veldig. Mm. Det meste som skapes mot industri, både i tanker og alt, ikke sant, tilhører jo de nordlige hva heter det for noe? Sværer, alt det betyr, breddegrader. Ja, riktig. Sånn at det er lettere å tenke og produsere så lenge det er passe kjølig. Mm. Sånn at om du er på ferie i syden, da, ikke sant? Så da, hvis du da drar på ferie i syden, og så er det 30 varmegrader, måltider i buffet fra morgen til kveld, og så 3 glass vin på kvelden, så må du ha en uke ferie, ikke sant? Og varmen er en del av de tingene, som du må legge inn i regnskapet. Altså det som disse klokkene gjør, er jo at det gir deg en oversikt over regnskapet, sånn at du klarer å se hva som går inn, hva som går ut av kontoen, og hva summen da, er på kontoen til enhver tid. Da. Mm. Jeg har jo Oura-ring, og jeg har også prøvd polarklokker og andre klokker. De vil gi deg en del av det svaret da. Så veldig mange, og Apple Watch, mange av de klokkene vil jo gi deg summen. De vil gi deg heart rate variability gjennom natta, men de vil ikke klare å fortelle deg hva gjorde du den dagen før som ga dette resultatet. Så det er som om du får kassalappen da, etter handlinga, men hva som kostet 200 kroner og hva som kostet 10,50, det vet du ikke. Mm. Sånn at når jeg snakker om pulsklokker, for det er ofte at alle disse artiklene i avisen og sånt, og så liksom kommer alltid en eller annen professor som sier at vi kan ikke stole på pulsklokker og så videre. Da. Så, og kan ikke la alt styre seg etter ett tall. Men det er kanskje at jeg ikke kjenner til Garmin. Da. Mm. Sånn at hvis du bare hadde det tallet, ja, da er du litt i det blå, for du vet ikke hva det var som påvirket det. Da. Mm. Så.
Men hva med en annen ting som vi også pratet masse om her, har du noe eksperimentert noe eller forhold til erfaring med nesepust? Ja, jeg puster bare med nesa. Jeg teiper også, men det ser ikke ut at jeg trenger det. Det ser ut at jeg puster også på natta med nesa. Jeg trener med lukka munn. Mm. Ja, etter at jeg, som alle andre, har lest boka til James Nestor, ikke sant? Så det er absolutt, og det ser jo de som er munnpustere, det er ikke bra. Det er jo sånn skjellsord på noen språk. Din munnpuster, ikke sant? Ja, det er ikke rart. Det er fint skjellsord. Asle Torje skrev det en av bøkene sine, at det er sånn, han var en munnpustende kaféperson, som kan sitte og se for deg som du er litt sånn, der sitter og spiser litt med croissant og jobber og sånn. Og det er litt sånn lite sexy også med munnpusting, at det, så lenge det ikke er liksom, at du har andpusten fra et løp, så er det litt sånn. Men folk har tette neser, ikke sant? Så det er jo da et større problem enn det vi har vært vant til å tenke. Og tette neser på natta, ikke sant? Så er man munnpustet på natta, som mange er, så har det nok veldig gode effekter å teipe. Altså det, å teipe seg selv, det merker du jo ikke. Man tenker umiddelbart at det er noe veldig ubehagelig og sånt, men jeg våkner opp med en teip, nå har jeg jo ikke merket noen ting. Det er mange ser på så veldig ekstremt. Bare se på trynet til folk når jeg nevner det. Så det er jo sånn, og jeg glemmer jo ofte å ta den teipen, eller jeg setter den, har den på munnen, og så legger jeg den bare på brystet. Og hvis jeg er ute da på stranden, eller møter folk, så henger det plaster der bare sånn, nei, hva faen, har du slått deg? Nei, det er bare munnplaster mitt fra i natt, bare, hva var det sånn for noe? Så det er jo, det aspektet der er det kanskje minst, det er sikkert noen som synes det er litt sånn flaut og alt mulig sånt, men det er, hvis det er det som holder deg igjen, da er det andre ting du må jobbe med, tror jeg, men det er den der, når du snakker med folk om, så virker litt nysgjerrig på det, så er det sånn, så vil de gjerne ha veldig mange grunner, og tilbake til litt den der, de må ha de vitenskapelige oppdagelsene og argumentasjonen for å helt ha sett i gang med noe. Ikke den liksom rene responsen min som bare sånn, jeg gjør det for å liksom puste gjennom nesa på natta, jeg sover bedre, og så fenomenologien i det, som er sånn bare, de må ha noe mer. De er ikke villige til å prøve det før liksom det ligger mer konkret beviset. Og da må du vente 10 år, da, ikke sant? Ja. Så skal du vente 10 år, eller skal du begynne nå? Ja. Så, krever en viss nysgjerrighet, mye av det her med de tingene vi snakker om, da. Ja, nei, jeg merker i hvert fall ikke noe forskjell, men som sagt, for at jeg puster alltid gjennom nesa, men jeg har blitt mye nøyere på det når jeg trener. Og jeg har det jo moro når jeg løper, hvis jeg jogger, ikke sant, så ser jeg folk som med åpen munn, og tenker jeg, det er absurd nå, ikke sant? Selvfølgelig for 5 år siden, så tenkte jeg jo ikke det. Ja. Men det er jo helt åpen. Men så er det er disse tingene som er åpenbart. Altså når du først tenker, selvfølgelig er nesa laget for å puste gjennom, med alt det filtreringsarbeidet, at det fukter jo, jeg tror det er ned til minus 14 grader, Så fukter det opp til vanlig temperatur før det når lungene. Det er et ekstremt verktøy, ikke sant? Og da hoppe over det verktøyet og bare puste gjennom munnen som er laget for å spise med, burde jo vært en selvfølge. Og skjønne at dette her er åpenbart lurt, da. Men det har vært mange sånne i helsevesenet, at dette med å fraråde folk å spise egg. Altså begynn å tenke, da. Det er liksom det en kylling trenger, kylling som da sannsynligvis har 70% av de samme genene som vi har, trenger for å vokse og bli en kylling. Det er klart at det er bra for oss å spise. Og at dette med kolesterol og sånt, det burde liksom være åpenbart. For de som vil ha kolesterol-podcast, så sjekk ut den jeg gjorde med Erik Hekseberg. Der snakker vi ganske mye om kolesterol. Så er det en andre episode. Jeg tror Mark Holby har vært innom det flere ganger. Sånt, så videre. Trenger ikke å dypdykke det ned, men det er nesepust biten er interessant, altså. Ja, det er spesielt på trening og sånt, det er jo det store volymet her som er interessant også, om man må begynne å munnpuste. Hvis man tar en spurt, så sier det selv at okay, på et eller annet tidspunkt så må du kanskje switche over. Men det er så lite, det er det store volymet som er interessant her, og du nevnte han James Nestor med Breathe, og den boka er jo at han plomba i neseborene i 10 dager, var det vel, og fikk jo helt forferdelig helse generelt, altså sov dårligere, svimmel, følte seg uvel, appetitt, og det var vel et eller annet som også skjøt i været. Hva var det for noe som
ja, vad var det för nå? Var han fick en sån 1000% dåligare ett land. Jag husker inte helt vad alla dessa bieffekterna var, men det var I alla fall en sån en lång lista med negativa konsekvenser och puste bara med munnen I 10 dagar. Ja ja, det märker man ju själv hur så förkylda tätt I näsan, ikk sant? Hur fært det och ja. Vakt upp på den måten. Sånn att man kan bara föreställa sig. Så det Men då så vi har ett punkt där var Men det går det att ta en pisspaus eller? Ja, självklart, självklart. Ja, jeg skal ikke undervurdere denne kraften her å skrive ting ned og få tømt det berømte hodet. Man kan jo gjøre det mentalt også ved å for eksempel gå en tur I skauen og så var vel han Naval Ravikant som sa at han tømte inboxen sin. Han gikk alltid en times tur og så tømte han inboxen sin I løpet av den timen så at han på en måte hadde en ikke hadde noen sånn floker eller ting som lå der og ventet på han. Når han var ferdig med turen så var det sånn at da hadde han tatt tømte mentale inboxen og så det jo det her med Hvis man har periode, forhold, jobben, eller kreativt, så det sånn, ok, men bare skriv det ut. Lat som du skal skrive ut, lage en selvbiografi på et eller annet tidspunkt, så har du, da har du den biten der skrevet ned, så husker du det til neste gang. Da, så det liksom en liten reise til å skrive ut ting. Ja, ja. Og faktisk akkurat nå så holder vi på å lage ferdig Pulskuren helsedagbok, som en... dagbok hvor du skriver ned hver dag på morgenen, litt om ok, hvordan var resultatet på natta, hvordan skal du legge opp dagen, og så på kvelden, ok, hvordan var resultatet på dagen, hva lærte jeg av dette her? Oversikt over symptomer, hvordan du føler overskuddet, alt det der. For å skrive ned, og så for å skrive for hånd. For at det noe med å skrive som veldig, veldig nyttig, å bruke hendene som så koblet til hjernen. Men også det å gå, som du nevnte, altså det å, jeg jo veldig fan av å gå. Jeg har gått pilgrim mye. Jeg har lagt filmer for NRK, både av å gå til Santiago og de Compostela I Spania og Nidaros I Norge. Så det å gå jo noe vi laget for av naturen. Det noe av det som mest effektivt for helsa, og som også gir minst restitusjonsbehov I ettertid, da. Og gjør at tankene flyter bedre. Det som om vi opplever og ganghastigheten og tankhastigheten ganske lik på en måte. Så derfor du tenker ofte mye bedre når du går. Og nesten alle kunstnere, forfattere, musikere går mye. Ja, veldig rart. For det et eller annet de distansene der vi... vi kan jo pense inn på det som sånn evolusjonsmessige... omstendigheter som gjør at om vi kan trimme kropp og sinn mot I den retningen for å triggere andre typer fordeler og det et eller annet med det der som du sier da det, følelsen av å gå og da det på en måte viktig faktisk også det ikke å undervurdere at stegene dine skal være, hvert eneste steg skal være ulikt det forrige det det som med å gå på asfalt en helt annen opplevelse enn å gå I skogen eller faktisk også på grus bare ujevnt terren gress, mark, fjell altså det et eller annet som trigger sinnet og både gålysten også, basert på barn hvor mye gøyere de synes det å gå I fjell, oppover, bratt oppover fjell hvis du tar det med på en langstrakt vei som på en måte ikke har noen ende så sånn at blir pissesur og irritert og skaper seg med en gang det veldig interessant ja, ja. Ja, det liker å være ute I naturen å gå, og jeg har jo, når sønnen min var vel 14-15, så gikk vi to sammen til Santiago. 14 dager, 15 dager, og som opplevelse da, det å gå 300 kilometer det da. Jeg tror det at for en 14-åring, for han tror jeg det var ganske viktig det å kunne se at jeg kan faktisk gå så langt. Jeg hadde aldri trodd at jeg kunne gå 20 kilometer hver dag. Jeg husker vi sto på en sånn fjellhøyde da, og vi så bakover, og vi klarte ikke å se der vi startet, og så vi forover, og vi klarte ikke å se dit vi skulle. Ikke sant? Og så bare det, den opplevelsen, dette her mestrer jeg, dette her får jeg til. Så jeg tror nok at sånne turer også noe som med på å bygge en robusthet, da, bygge en motstandskraft som sitter I kroppen. Da. Men jeg har også opplevd noe av lignende samme mekanismer som mentalt, som jeg har snakket om før her også, at hvis du står lenge I dusjen, og da mener jeg lenge, kanskje med altså over 15-20 minutter, hvor du ikke gjør noe, hvor du bare lar vannet sildre, og du ikke sjamponerer, ikke gjør noe sånn spesielt, og ikke, du kan være varm dusj eller lunka dusj, whatever, men da
efter en viss periode så begynner tanker å komme som litt andre typer tanker. Det kan være konflikter, det kan være ideer, spesielt for min del, sånne ideer kommer på ting. Ah, faen, kanskje jeg skulle skrevet en sånn? Kanskje karakteren skulle gjøre det? Kanskje jeg skulle invitert den gjesten her? Faen, hva gjorde jeg med den invitasjonen der fra fjor? Det glemte jeg jo helt ut, ikke sant? Kommer på det rareste, men mest veldig for meg veldig nyttige ting, det, og det dukker ofte opp, det ikke så ofte jeg gjør disse dusjene her altså det sånn 15-20 minutters dusj, og de kan vare som helt opp en halvtime 35, jeg vet ikke hvor mye tid jeg bruker det men det skjer, jeg får en sånn veldig interessant mental prosess når jeg blir stående så lenge uten at det liksom tilgang på noen mobiltelefon, det ikke noe ekstern påvirkning, fordi dusjen så monoton da på sätt och vis. Mm. Vet du om du har liksom varit borta I någon linje? Jo, det och det är det som sker när det går också då och det är ju att hjärnan kommer in I det som kallas default mode, default modus. Okay. DMN. Default mode network. Och det trodde de ju för det var väldigt intressant. Jag dricker lite kaffe igen. Var det heller? Mm. Det som det startade med var för att det många år sedan kanske 20-30 år sedan så hade de festat på EEG elektroder på folk som skulle göra vissa ting. Och så fortsatte de att följa med då att det var ren vanvare för de trodde att när man inte koncentrerade sig så gick hjärnan liksom in och det skedde ingenting. Mm. Och så jeg så det at da sannsynligvis var det funksjonell MR de brukte. Og så så det at selv da var det masse aktivitet med litt andre sentre. Sånn at når vi kommer inn I default mode network, så vil hjernen begynne å koble om ulike erfaringer. Mm. Sånn at det det som gjør at det med thinking fast and slow, ikke sant, til Hahnemann, at når du først har, men du må først ha konsentrert deg. Mm. Sånn at hvis ikke du hadde konsentrert deg med et eller annet, før du kom inn I default mode network så hadde du ikke fått den der spilleball-effekten der da. Sånn at du må først konsentrere deg og så må du slappe av. Og da jo dusjen veldig bra for å slappe av. Mm. Eller å gå bra for deg. Du har sikkert opplevd det samme når du kjører bil. Mm, veldig, ikke sant? Og de veldig produktive og det da du liksom kobler erfaringer fra helt ulike sentra av hjernen mm. og kobler det sammen. Mm. Sånn at urgamle tanker kommer opp og kobler seg til en ny igjen og så videre. Så, og da gjelder det å ha notatboka klar, da, ikke sant? Fordi at du har et halvt minutt på deg fra en idé kommer til den borte. Mm. Sånn at hvis du kommer på noen av de ideene I dusjen, så må du liksom holde på dem da, til du ute av dusjen, og stort sett har du jo glemt kanskje de fleste av de ti ideene da. Sånn at, så jeg har alltid med meg en notatbok som alltid klar, med sånn liten penn, sånn at hvis jeg kommer på en tanke under en tur, eller når jeg kjører bil, ikke sant? Så det veldig, jeg kan fort se hvilke jeg har skrevet når jeg kjører bil, for det veldig dårlig skrevet. så, og da liksom tanken festet, da. Og så tar jeg den lille notatboka som alltid I lomma, og så da kanskje en gang I måneden, så fører jeg det inn I en sånn A4-bok. Og da ser jeg at mange av de tankene som da var veldig viktige og verdt å notere, har jeg allerede glemt. Mm. Men når jeg da repeterer og skriver det ned igjen, så fester de seg bedre. Mm. Så det kanskje det viktigste verktøyet jeg har, altså disse notatbøkene. Så jeg kjøpte jo 30 års forbruk da, av notatbøker, det var gærent selvfølgelig. Kjøpte 300 sånne små notatbøker. Gjorde det. Ja. Og da fører du liksom de inn I noe annet når de har skrevet ut? Da. Mm. Ja. Men, Men nå, siden det har vært så travelt, siste halvåret, så har jeg faktisk, nå står de på lag, eller nå står de og venter på å bli skrevet ført inn da. Mm. Så det har vært noe av det som jeg måtte skyve på, da, på grunn av alt styret med pulskuren. Så det jo, men det har vært en spennende... Altså, jeg jo vant til å omstille meg, men det å omstille seg til å bli en sånn bestsellerforfatter, det har vært noe av det rareste, kanskje. Hvor lenge har liksom boka vært ute til salg? Boken kom ut 2. januar. Ja. Det ligger fortsatt nå uke 26, men fortsatt på 6. plass på bestsellerlistene. Og det gjør den fordi at folk anbefaler den til andre. Mhm. Det ikke noe sånn reklam, eller... Altså, jeg jo på podcaster masse, da. Mm. Jeg har vært på 20 podcaster, tror jeg, siden januar. Jeg får jo stadig på Instagram, på Dr. Torkil der på Instagram, får jeg jo stadig meldinger, og folk anbefaler den til andre, så tagger de meg, og sikkert det samme som du opplever, sikkert hele tiden. Så det har vært en veldig omvelting, det å, fra å ha full kontroll på tiden min, da. Ja. For at jeg bestemmer alt, hva som skal skje, jeg legger hele planen, at den ute av hendene mine. Ja. Det så mange henvendelser, det så mange intervjuer, det så mange ting som, som,
som sker som gör att det jag kunde ha planlagt en uke, må jag bara kan bara glömma med en gång på måndag morgon så är det bara att starta och ta en halv dag av gången. Men hvordan er det sånn ut av kontroll at for eksempel forlaget gir, altså ber dem å, at her en løpe vi ønsker at du skal gjøre, eller bare at du heller ikke flink til å si nei til veldig mange? Du sier ja til veldig mye. Jeg sier stort sett ja, jeg gjør det. Ja. Og jeg har også frigjort meg, det har alltid vært fordelen med at jeg alltid har vært freelancer da, som lege, at jeg alltid har kunnet snu meg rundt. Mm. Hvis det dukker opp noe interessant, som mer interessant enn noe annet, så kan jeg alltid... passe inn det da. Skal du ta en reise, skal du skrive en bok? Ja, det kan jeg gjøre, jeg kan begynne med det. For at jeg har stort sett bare planlagt løpet 3 måneder fram. Mm. Så nå for eksempel, fra midten av august, så vet jeg ikke hva jeg skal gjøre. Bortsett fra å skrive en bok, ny bok da. Ja. sånn at dermed alltid kunnet snu meg rundt da. Og det første jeg gjorde nå, fikk jeg råd da, og sa Marit Kolbe, du må bare stryke timeplanen. Ja, ja, ja. Sånn at, så nå har jeg egentlig bare... Jeg jobbet 1 uke i Kristiansand, 1 uke i Nordreisa, 1 uke i Kåfjør og 1 uke i Hasvik. Og utover det så har jeg stort sett bare tatt enkelt vakter ved Jessheim og Eidsvoll legevakt. Da, og plukket de som passer inn i timeplanen. Så satt timeplanen først, og så plukket sånne enkelt vakter. Ja, altså, sånn type at det merker jo at det kommer veldig mye mer type mails og hemmelser, men det er jo veldig forskjellig hvordan jeg hanterer, og at jeg stresser, det er veldig lite jeg stresser med å få å svare på. For jeg vil på en måte sånn type, jeg synes det er et fint sted også at ok, hele verden rundt der på en måte stresser å få svar fra deg. At ikke du skal liksom trenere ting og liksom utsette ting for lenge, men det er den der hvis ikke det krever et svar her og nå, så kan det godt vente en dag eller et par timer til. Altså jeg gidder ikke å stresse rundt for at rett før du kommer så må jeg svare på 5 mails fordi jeg skal gå og sprekke samvittigheten min. Det er den der det er en fin sånn typ kan du alltid nedskalere for at folk ikke skal stjele for mye av tiden din, så var han Naval Ravikant igjen, han sa vel det at hvis noen spør deg om et møte, så kan du si, ok, kan du prøve å presse det ned til en mail? De vil ha et møte, men du er ikke så interessert. Hva er liksom vei inn for deg på det møtet? Kan vi ta det på mail? Og hvis de sender en mail, kunne du komprimert det ned til en tekstmelding? Altså hele tiden jage etter en måte sånn, den minst mulige tidsbelastende tingen, da, sånn at folk vil ha bare alltid jekkende ambisjon, så vi ser på en måte om du kan få den andre til å bli med på et litt lavere nivå. Og da snakker vi ikke venner, altså. Det er noe helt annet. Vennskap må man ta vare på for all del, men sånn type folk som vil ha litt av tiden din, hvor skal møtet være, kan vi ta, liksom, må møtet være fysisk, kan vi ta det på Skype, får vi samme effekten av det, kan vi ta det på en mail, kan vi ta det på en SMS, kan vi ta en telefonprat? Mm. Sånn der, under pandemien skulle alle ha sånne der Zoom-prater, sånn, så jeg kan bare ringe meg da. Ring meg på vanlig telefon. Jeg gidder ikke å sette opp PC med Zoom-link, bare ring meg, så snakker vi 5 minutter, så legger vi på. Mye greier. Ja, jeg må nok bli flinkere på det. Altså. Problemet for meg er at hvis det kommer et eller annet som jeg må svare på, og så gjør jeg ikke det nærmest der og da, så glemmer jeg det. Ja. Og så plutselig så har det gått et par, og det kan være viktige ting som jeg virkelig hadde lyst til å gjøre, ting som jeg for et halvt år siden hadde tenkt, wow, tenk at jeg får sjansen til dette her, og være med på det foredraget noe, og så ser jeg plutselig at den har gått en måned, og så glemte jeg å svare. Ja. Sånn at, så jeg er ikke så godt organisert da. Sånn at, så det burde jeg sikkert bli flinkere til, ja. Jeg har sånn, sånn at jeg organiserer mailboksen min, det er jo et salig kaos, jeg har bare alt inn på Gmailen, og da har jeg vel sånn, markerer jeg bare som ulest til jeg skal gå gjennom det da, og det er sånn, det er et eller annet med mail, at det er veldig sjelden, det er super, super prekært, at hvis det er noe som virkelig haster, så pleier det å komme en telefon eller en tekstmelding, om det er fra kone eller skolevesen, alt på å si, eller fra de som jobber annonsering på podcast, kan også være sånn, nå må vi komme i gang med den innspillingen, nå er det deadline i morgen, ja, ok, da fikser vi det, så det er den der, friheten til å pushe på de deadlines, ikke hele tiden som kaster seg rundt, og tror jeg sånn, den er litt sunn, den må man bare implementere, så det er jo, sånn som Marie Kolby også merker jo sånn helt klart, jeg har snakket masse med henne om det, sånn, den der med, når det kommer så mye henvendelser, også det er sånn, på den ene siden har du jo de du har lyst til å kommunisere med, som er liksom lesere, lyttere, fans, følgere, som du virkelig har lyst til å gi noe tilbake til, men så på en måte er det så mye av det, ikke sant? Jeg spiser så mye av døgnet ditt, og så er det... Masse. Og så får du dårlig samvittighet over det, og så må man på et eller annet tidspunkt bare si sånn, ok, nå må jeg bare prioritere, og det, ja, det er den der... det er jo et veldig fint sted å komme, da, men jeg tror det er lurt å ikke... også et sånt tips med å sette en annen sånn, ikke filtrere deg bort fra i hvert fall sånn publikum og kilder, for det er mange som bare setter en assistent
til at alt blir filtrert bort I den persistenten, og så får du som ting via en managerassistent, men da fjerner du da også litt fra liksom, det, det stedet du har vært som har gjort at du har kommet dit du har kommet, at du har vært liksom, til stede, du svarer på de ting du synes relevant, og det sånn, den filter suksess, det sånn, veldig sånn suksess, at nå må jeg bare legge en buffer mellom meg og, og publikum, eller resten av verden for å håndtere tid, det, jeg tror ikke det en for noen kanskje en bra løsning, men litt usikker. Ja, nei, da, og for meg det veldig nyttig, for at jeg får jo masse spørsmål, jeg får masse av disse kurvene, ikke sant? Jeg får jo lært litt også, at noen sier, ok, se hva som har skjedd det her, vet du hva, hva dette kan skyldes, ikke sant? Sånn at jeg lærer jo en del av det også, men jeg prøver også å bounce mest mulig til det pulskuren.no-nettstedet vårt, da, hvor det liksom mest å lære. Det jo et, sant? Det jo 1500 folk der, og der vi altså har min egen sånn spør doktor Torkil spalte da. Ja. Så men der tror jeg har svart på, jeg prøver å svare på et par-tre uker, så det vel blitt en sikkert 100 sånne spørsmål som, som besvares der da, og da bruker jeg jo litt mer tid på det da, og prøver at folk, for det jo, det jo ikke så mange steder man kan lære om dette her. Faktisk jo Pulskuren verdens første guidebok til hvordan du bruker disse instrumentene. Det sant? Det sant. Yes. Vi fant I hvert fall ingen, og vi lette, men det faktisk den første... Sånn at, det på engelsk nå? Nei, vi jobber med å få oversatt den til engelsk, da, eller få den til et engelsk forlag, og, og faktisk var jo Random House Penguin var et lite hårstrå fra å kjøpe den. Oi! Ja, det hadde, det hadde vært skikkelig oi. Men det, de mente at de hadde, altså, de likte boka veldig godt, men mente at de hadde for mange inne på det segmentet nå, da. Sånn at de valgte å passere, men tok en skikkelig grundig vurdering, men jeg mener at den forhåpentlig så kommer den ut på engelsk, så vi får se på en bok med seg I Frankfurt til høsten. Da. Mm. Du har jo kjørt liksom samme strategi, høres ut som Thor Gottaas og sånt, har jo drevet, altså, stilt opp I podcaster I mange år lenge, før jeg begynte med podder her og sånt, da har jeg vært kjempe mye her og fått masse fint ut av det, så vidt jeg har skjønt på han. Så med den her konverteringen og kompabiliteten med podd, å stille opp og snakke om, spesielt for forfattere, utrolig bra effekt på å pirre nysgjerrigheten til at folk har lyst faktisk. Man skulle tro, frykten var liksom I starten at det sånn, jeg kan ikke snakke for mye om boka, for da blir det ikke noe interesse, det ingen som gidder å lese den. Men det jo vist seg, det jo tvert motsatt, at når man hører en podcast, så får man veldig lyst til å utforske boka og kjøpe den. Og at det der, alle de podcastene du sa, du har stilt opp 20 podcaster, da, sikkert gitt veldig mye sånn, på en måte, effekt, sånn sommerfugleffekter med takk på salg. Ja, jeg vil tro det. Og sånn bruker jeg podcaster, sånn at jeg hører jo på masse podcaster. Sånn det har vært en del, tenker at det en del av jobben. Og at når jeg hører en smart person komme med ny kunnskap, så bestiller jeg boka med en gang, eller skriver den opp I notatboka mi, at denne må du ha. Sånn at det jo, og jeg har jo sikkert lest 300 bøker, tenker jeg, de siste 5-6 årene. Leser cirka en bok I uka. Ja, helt til I år. Nå har det vært 10 nok da. Dette har det har vært noe av det som har måttet kort inn på. Så det å lese, og det jo det som problemet med legene som ikke oppdatert, problemet at ikke de har ikke fått det med seg hva som har skjedd. De vet ikke at toget gått en gang. Ikke sant? Fordi at når du hører på podcastene, altså hvis du ikke hører på podcastene, og ikke kjøper de bøkene som presentert på podcastene, så du så akterutseilt at du aner ikke selv engang. Og så for at det... Før når jeg studerte, ikke sant, så var jo kunnskapen var jo for første utilgjengelig for oss. Det eneste vi kunne stole på var lærebøkene og professorene. Det var det vi hadde å forholde oss til. Og den kunnskapen var jo enda 20 år bakover det igjen, som allerede var forsket på, funnet ut, alle blitt enige om at dette det vi sier, ikke sant. Mens nå det jo, på grunn av både big data og massemedia, så jo... Informasjonen jo ute med en gang. I det noen finner ut noe lurt om kulle, så det spredd over til millioner av folk I neste uke. Ikke sant? Og de legene jeg snakker med har aldri hørt om disse podcastene. De vet ikke hvem Peter Attia ikke sant? De vet ikke hvem Rangan Chatterjee De vet ikke hvem Huberman eller Mark Hyman eller noen av disse her, som du sikkert, og som de fleste av lytterne dine sikkert kjenner godt til. Mens legene sitter I sin egen verden og skjønner ikke da hva som har skjedd. Og det klart at hvis du lege og først skjønner det nå, da har du en del å sette deg inn I. Da har du noen års forsømt arbeid å begynne å ta tak I. Ja, helt, altså, det spot on, og jeg tror Huben blant de mest populære podcastene bare I Norge.
av norske lyttere. Så det er, altså, dette her er noe unge folk både er interessert i, og jeg merker jo sånn, spesielt når det kommer til kosthold, ernæring og egen helse, så er det noen andre type tall enn, altså det politikk er en eller annen grunn, det, her, det er de tingene som går best. Ikke sånn ting man kanskje skulle tro, da, som er noen typiske dragere. Så det er et eller annet, det er en enorm interesse for disse tingene her, og at folk også leser seg opp, hører seg opp, men også tror jeg opplever at det er sånn, en fra det sånn gamle ekspertholdet, fra professorer, fra skolesystemet, fra det etablerte systemene, så er det en mye mindre dogmatisk holdning hos de skaperne og de ekspertene ute som helt åpnet, det er mulig å ta feil her, men dette er det liksom vi vet nå, dette forskning. Og så går de faktisk tilbake på, sånn at Peter Utia, som var veldig skeptisk til sauna og kulleeksponering, tror jeg, snudde om det på en måte når han så, liksom, ok, dette, nå er jeg helt oppvist, dette her er jo helt, jeg tok feil, og den antidogmatiske holdningen som, skal vi si, nye ekstroverte forskere og eksperter og nysgjerrige pådrivere har, er noe som folk også kjøper, som det gir en annen type troverdighet til materialet, tror jeg, enn den gamle kunnskapen. Og vi ser det også kanskje med nye kostrådene og sånt, at det er et eller annet som skurrer der, altså en gammel kunnskap, og så er det myndighetene inne i bildet, og så er det hva er, liksom, det er der folk sensere greiene her, tror jeg. Ja, og så tror jeg folk, de som er orientert, de vil bare lynraskt hoppe over det de sier, fordi at de ser at denne kunnskapen er tilgjengelig, de har lært det via andre kanaler, som gjør at vi er ikke lenger så avhengige av hva helsevesenet gjør. Vi kan ikke heller vente på at helsevesenet skal snu. Ja, det er jo som en sånn svært supertankskip som ikke kommer til å snu på mange år. Vi kan ikke drive og vente på det. Men heldigvis er all kunnskapen tilgjengelig, og det er lite kunnskap som trengs. Du trenger masse kunnskap for at jeg skal jobbe som lege med å behandle alle de sykdommene som dårlig livsstil gjør. Så må jeg ha masse kunnskap. Ikke sant? Men den kunnskapen som er nødvendig for å sette deg sant til å unngå de sykdommene, det har du lært på en langhelg. Ja. Det er ikke verre enn det. Mens jeg må jo kunne massevis da, om hvordan jeg skal behandle disse her sykdommene. Og det er jo det som er så frustrerende, det er derfor jeg sier at det nesten er kriminelt, ikke sant? At å sitte og vite at du hadde ikke trengt å ha disse sykdommene her. Og det er ikke bare jeg som sier, det vet du at Peter og Tia, altså, dette er sykdomstilstander og plager som du ikke hadde hatt med denne andre livsstilen. Og da er det jo selvfølgelig frustrerende å sitte og behandle dem for det, og se at de sliter i livene sine. De er dårlige, de er slappe, hver dag går med bare på å håndtere helsa si. Ikke sant? Og så vet du, og så orker du ikke lenger å si på en måte at dette her, sånn hadde det ikke tenkt å være da. Men man kan i hvert fall starte andre enden, at de som nå er unge og motivert for å ta grep over helsa si selv da, de får muligheten til det da. Det er noe sånn merke med altså det som er problemet, for eksempel ta de nye kostrådene og hva vi skal spise og den type ting, så er det også veldig mye gammel kunnskap som også går gjennom alle de som måtte bli leger, eller spesielt også en sånn type utdannet innenfor ernæringsfaget, så er det jo på en måte mange gamle dogmer der som kikker inn, og problemet er jo sånn, ok, hvis helsemyndighetene eller et råd sier at dette her skal være kostråd, ja, men det driter vi bør kjøre på med det vi tror, vi kjøper ikke det her, men dette her inkorporerer seg jo i alt av ernæringsfaget og ernæringstjenester som nå florerer i helt vilt tempo, og på Instagram, folk er selvstendige næringsdrivende, gir råd, gir det ene og det andre, og med da utgangspunkt i ting som faktisk kanskje ikke er, i hvert fall det siste kunnskapen og de siste erfaringene som ligger der ute, og da kommer liksom problemet da, at det blir bakt inn på en måte hvordan butikken orienterer seg, hvilke krav og reguleringer politikerne forholder seg til, og da er det sånn, Da blir det sånn at forskningen din og dine bøker og disse podcastene her og hva Mark Holby sier, sånn, det blir sånne outliers som på en måte det er noe sånn litt sånn halvkonspiratorisk som foregår der ute, at ja, men så jeg merker på sånn spørsmålformuleringer, sånn, ja, du tror ikke rødt kjøtt er farlig, da? Du kan bare spise masse rødt kjøtt, ja, du er ikke redd for kreft eller noe, tenker, nei, ja, men det er interessant at du gjør sånn, Wolfgang, ja, det må jeg bare si, ja, det er interessant, det er tøft valg, ikke sant, så det er sånn, du får den der at ja, du er ikke på myndighetslinje her. Altså, ja, dette er interessant, sier det pakker din, som om det er et sånn sjukt sideopplegg.
Nei, rødt kjøtt og ikke sant. Altså, vi jo laget for å spise kjøtt selvfølgelig. Det og det, hvis du går tilbake til når vi ble homo sapiens, var 250 000 år siden, så både neandertalere og homo sapiens spiste jo hovedsakelig kjøttbasert. Mm. Og sånn klarte vi å utrydde mammuten da, og alle de andre store dyrene. Det var jo fordi vi spiste dem opp. Det samme skjedde jo på amerikanske kontinentet, at de store dyrene, de ble spist opp i det menneskene kom inn over Beringstredet, så forsvant de store dyrene, som hadde det samme type mammuter og svære pattedyr. Da. For det, og det fordi at de var ikke noe redde. Og det ser du hvis du drar til, sånn som vi seilte til Galapagos, og så jo dyrene der, som da aldri hadde hatt noen naturlige fiender. Mm. De er jo ikke redde i det hele tatt. Sånne svære øgler, du kan jo klappe på dem. Disse her... Komodo... ikke komodo hverandre, men disse her... Ja, hav... iguanene, haviguanene. Mm. Og alle de andre dyrene, de ikke noe redde. For at de hadde aldri noen finder, så det at de kunne bare klubbene alt, ikke sant, av mat før. Mm. Men så ser du at dyr nå, mange av de dyrene som vant til mennesker, altså de løper jo med en gang vi i nærheten. Mm. Mens de største pattedyrene da, som ikke hadde noen fiender før mennesket ble smart nok til å jakte på dem, de var ikke redde, så de lot seg jakte på å spise dem. Og vi ser jo på, det har jo også Pimplotion snakket om, ikke sant, at vi har magesyre på 1,5 i pH, fordi at vi har spist ikke bare kjøtt, men at vi har spist, vært scavengers, vi har vært en åtseletere. Mm. Sånn at det å tenke at vi ikke bør spise rødt kjøtt, det jo igjen litt sånn som egg igjen da, at det jo helt håpløst, vi er jo laget for hele fordelssystemet er laget for å spise det. Ja, vi laget også for å spise altså, råttent kjøtt også. Da. Altså... Tydeligvis så tyder det på at vår pH-verdi er såpass lav. Mm. Det har vi til felles med åtseletere, som gjør at selv bedervet kjøtt skal vi klare å spise og klare å tåle. Da. Mm. Og de som, det vil jo si at det er sånn evolusjonen er at de menneskene som klarte å spise åtsel og overleve på det, hvis det var trange tider, overlevde bedre enn de som hadde høyere pH og ble syke av det. Ja. Sånn at det er bare et tegn på det. Men sånn den moderne kroppen, da, sånn, vi vet jo at hvis vi spiser, eller vi har vel opplevd alt sammen at vi spiser noe som er liksom litt sånn tvilsomt kjøtt, som lukter sånn, ah, dette skal jeg putte med dette her da, så... Så blir man dårlig da, altså vært på en eller annen restaurant som ikke er liksom noen bra råvarer, eller annet, så blir man jo liksom dårlig kaster opp og får liksom, om ikke matforgiftning, men typ et eller annet sånn at kroppen reagerer veldig hardt. Mm. Er det bare for at det er så nytt for kroppen at vi har levd i 30-40 år, og så har vi aldri spist råttent kjøtt? Er det det behandler om da? Eller? Ja, så har vi nå. Vi overlever jo da. Når vi har spist det. Sånn at... Nei, altså man har jo reist rundt i India og fått jallamag og blitt dårlig av det, selv om man har kanskje lukta på forhånd at dette her... Men det er vel sikkert såpass godt krydret da, at det skjuler denne, at det er bedervet, kanskje. Så, og så kan det også godt hende at det er helt andre typer bakterier som truer oss nå, da. At den salmonella, det som liker seg i mat nå, kanskje er helt andre bakterier enn det som... var aktuelt for 200 000 år siden. Hva vet jeg? Sånn at det som er liksom bakteriene i regelrett bedervet kjøtt, fordi at mennesket kom sist til, da, kanskje måtte de vente til løven hadde spist, og det lille som var igjen til at hyenen også hadde spist, det tok menneskene og skjært ut litt. Så, tror du fiske og sjømat alltid har vært en del av kostholdet vårt? Da? Mye mer krevende fangstprosess. Mm. Men det har nok vært mindre verdt det. Det var nok ikke så krevende kanskje før, for det de gjorde i steinalderen var å legge ut garn i strømmer. Mm. Så der hvor det var tidevannstrømmer, så la de ut garn, og så, de var jo smarte. Mm. Så at, i stedet for å fly rundt og fiske med stang, ikke sant, så tar vi heller og lager et garn og tar dem på den måten. Og fangstfeller også, ikke sant? Sånn at... Det er også en av sammenhengene med fotografi. Da. Det å fotografere er å jakte og samle og fange øyeblikk, og det tilfredsstiller nervesystemet vårt på en helt grunnleggende måte. Fordi at du kan på en måte også fange bilder. Altså, du kan stå på et sted og komponere et sted, og så venter du til noen kommer inn i bildet der du vil ha dem. Da. Mm. At det er en sånn fangstmetode. Da.
sånn at de urmenneskene de venter seg jo til at gjøre det enklest mulig. Sånn at når jeg kjører for eksempel da, til, når jeg kjører fra Oslo til Solund for å jobbe der, så kjører jeg forbi et sted ved Osterøy, hvor de da har dette smale stredet, hvor du ser disse gamle apparatene som de brukte for å legge ut garn da, i der, og som de har levd siden steinalderen. Altså de slo seg ned der hvor det var sånne tidvannstrømmer, hvor de lett kunne få tak i fisken og bare stå hver morgen og liksom trekke igjen fisken og så sette på bål, og så var de ferdig med dagens arbeid. Ikke? Men så det med dette mye av prinsippene og poengene dine, altså det at vi i enda større grad enn vi gjør nå, bør etterligne disse evolusjonsmessige prosessene og omstendighetene som vi har levd i gjennom alle tider. Er det bare mat da, eller er det andre ting? Sol, for eksempel. Det å tro at... Vent, hvor skal man starte, liksom? Det å tro at sol ikke er bra, da. For en organisme som har eksistert under sola i millioner av år. Og så skal vi være inne, og så fort vi får en solstråle på, så skal vi beskytte oss med kremer med alt mulig rart av innhold, som selvfølgelig penetrerer huden, Og kommer inn, som ikke vi har oversikt over det helt, da. Eller begynner å få oversikt over det, skadevirkningen av det. Da. Så de ser jo mer og mer at de som får sol, de vil jo få ikke bare D-vitamin, som selvfølgelig er superviktig, men testosteron og en masse andre stoffer som huden som organ er laget for å nyttiggjøre seg. Alt på jorda, ikke sant, er jo bare en måte å organisere energi på. Fra sola, sånn at den måte molekyler organiserer seg for å ta vare på og håndtere den mengden med energi som kommer fra sola. Og mennesker da, du kan tenke deg at mennesker da, som er ikke ville klart å utnytte det som er i sola, i sitt hudorgan, ville jo overleve dårligere enn de som klarte det. Sånn at det er jo en rekke mekanismer i det å motta sol på huden, som vi bare så vidt begynner å ane rekkevidden av. Og i svenske studier, så tror jeg Salgrenska eller Karolinska, så ser de jo at de som røyker og soler seg, lever lenger enn de som ikke røyker og ikke soler seg. Interessant. Sånn at det de har sett seg litt blinde på, da, er den helt åpenbare tingen som kan skje, da, at du får hudkreft. Og det er jo klart. Så det er en, men virkningen ellers er jo at mot omtrent alle andre kreftformer så beskytter det, fordi at det gjør fysiologien sterkere, det gjør sola, gjør at blodgjennomstrømningen blir bedre, og på heart rate variability, da, som vi da kan vende tilbake til, så ser vi at heart rate variability er bedre på sommeren. Og akkurat hva det kommer av, om det bare er D-vitamin eller blod, det ser ut til da, at det er egenskaper i blod, i hvordan vannet oppfører seg i blod, som gjør at det flyter lettere. Som da ville være naturlig å tenke også. Det er jo ikke så, altså man tenker seg at det er en måte som vann i sin polaritet gjør at det organiserer seg på en viss måte, som gjør at i blod med solenergi, så går dette lettere. Uansett, i hvert fall, så er heart rate variability bedre på sommeren da. Betraktelig bedre, målbart bedre, og vi er friskere på sommeren, og vi er sykere på vinteren. Og kan det da ha noe med sol å gjøre, ikke bare D-vitamin? Det er pussig det der med solkrem, og at, bare ta det hudkreftspørsmålet, det altså går igjen mest når jeg og Pim snakker om sånn type ikke bruker solkrem. Jeg bruker jo ikke noe solkrem, i hvert fall. Altså hvis jeg er bleik, og vet jeg skal være 5 timer i sola, av en eller annen årsak, så kan jeg finne at da kan jeg dekke til enten med t-skjorte, eller at jeg tar på noe solkrem på et sånn utsatte sted. Da. Det er unntaksvis. For jeg tenker sånn forhistorisk, så har vi, det er et eller annet med det moderne livene våre. La oss ta hudkreften først, før jeg tar det andre. Hvorfor, hva er det som, er det overdreven soling, typ at du går for å være kjempebleik til å bli knallrød, bli ekstremt solbrent, som er liksom primærårsaken til at man får hudkreft som er forbundet med soling? Er det mitt inntrykk. Ja, nå er ikke jeg noen hudlege, men det er mitt inntrykk at det største problemet er at vi blir solbrent.
det det som skaper, ikke sant, når vi begynner å flasse og tydeligvis har irritert huden så mye, hvis vi da gjør det igjen og igjen og igjen gjennom mange år, og så vil det øke sjansen for hudkreft, ja. Det ikke litt sånn at altså, noen som mente at, altså, hvem som sa det, husker jeg ikke, men at hvis du da på en måte har et ekstremt godt, god helse, spiste også mye rødt kjøtt, og var generelt i god form, så tålte du også mer sol. Det kan nok være. Jo mer, og dette er med totalbelastning, så tilbake til cellene og mitokondrier, så hvis dine mitokondrier av ulike årsaker fungerer dårlig, også de mitokondriene i hud, så vil du tåle mindre sol. Så hvis du mer stressa, hvis du spiser dårlig, hvis du trener for lite, så har du en dårligere hud, som tåler mindre av den samme belastningen. Og jeg kan jo lese på huden, ikke sant, til folk som lege, som allmennlege, legevarslege, så må jeg være lynkjapp til å stille diagnoser, ikke sant, så at ofte så ser vi jo nærmest tilstanden i det du, jeg så jo på en måte din tilstand før vi fikk sagt hei, ikke sant, sånn at vi ser det, og da det huden kanskje noe av det som enklest å se forskjell på, fordi at den huden, hvordan huden reflekterer tilstanden inni oss også. Da. Og det grunnen til også at huden som ung ser jo helt annerledes ut enn huden som gammel, som også henger sammen med vår generelle evne til restitusjon. Sånn at, som vi igjen da ser på heart rate variability, sånn en heart rate variability som du har som 25-åring eller 30-åring, vil du ikke klare å ha når du 50-60 da. Den går ganske bratt nedover fra 20 ned mot 40, og så flater den ut da. Og det er jo det som gjør at der hvor Ronaldo kunne være i knallform som 33-åring, så sliter den veldig som 38-åring. Fordi at kroppen ikke vil tilgi deg det samme. Du må anstrenge deg mye mer. Sånn at der hvor man kanskje kunne tro at det er nå som man likevel har blitt 50 og 60 og 70, så er det ikke så farlig. Jo, det er nå det er farlig. Det er når du var 25-30 at du nesten kunne hive hva som helst inn på maskineriet, og det gikk bra likevel, men sant. Nå kan du ikke lenger det. Altså. Men hva vil du si til, vi snakker jo mye med spesielt damer i 40-årene, og så helt ned i 30-årene og sånt, og som er veldig sånn, nei, jeg er ikke ute i sola, fordi jeg skal ikke ha rynker når jeg blir 50-60, så jeg holder meg i skyggen, og så kjører jeg på med litt spray tan eller litt selvbruningskrem. Det er veldig vanlig, for sånn type Oslo-Bærums-greie, at kvinner ikke er ute i sola, for de vil ikke foreldre eller age huden sin. Ja, for huden blir nok eldre. Huden blir nok mer rynket av det. Altså de får kanskje en veldig babyaktig hud da, som gamle. Men hva er vits med det, holdt jeg på å si? Mange av de aller klokeste folka vi gjerne hører på er jo ganske rynkete. Så der tror jeg de... Det er nok mulig at de får en mer, jeg håper å si, jomfruelig hud, da. Som er mindre solpåvirket. Da. Ja. Men hele resten av organismen vil jo slite med det. Da. Ja. For det, hva jeg tenkte på her i sted? La oss si hvordan ting har fungert tidligere, at vi var mer, etter alt å dømme, mye mer utendørs. Og det er sånn som vi lever livet vårt nå, så kommer vi som... Vi er bleike i februar, mars, april, så kommer kanskje mai. Jeg kjenner at jeg har et nys på gang her, det er veldig vanskelig å holde tråden. Jeg nesten bare får lurt den frem her. Nei, det er vel borte. Og så titter vi liksom ut av kontorene våre. Vi har kanskje vært litt ute litt sånn noen helger og litt sånn, men vi er veldig, veldig mye inndørs stort sett da. Og det barn kanskje litt mindre. Så kommer mai og juni, og så... Da går vi ut i sola, og da kan det være sterk sol, altså allerede i juni, og så vi blir kjempesolbrent liksom, de første dagene, for vi skal liksom, gønne på å bli brunere, være masse ut på en gang, men sånn, tidligere så har vi sannsynligvis, tror jeg da, fra toppen noen, at vi har hatt mye mer sånn, vi har fått den svake solen i mars, som legger et lite grunnlag for den svake solen i april, at man hele tiden blir bittelitt mer og mer brun dynamisk, til at man kommer til sånn sted, som for jeg er nå, og hver eneste sommer, at jeg bruker jo ikke, jeg kan sitte nå, i juni så kan jeg sitte ute i sola så lenge jeg vil, uten å bli solbrent. Altså i timesvis, uten at det blir rødt. Ja.
Och det är sånt och det är väl sånt det kräver ju också på något sätt att man är exponerad för sol gradvis ja. Gradvis och i korta sessioner också nödvändigtvis då jag tror inte man ska ligga i timmar. Jag tror sån 20-30 minuter varje dag är ganska sån en bra måte att bygga liksom pigmenter då. Mm. Ja, det är också som jag gör då. Och så när jag tillåt mig heller inte att bli helt blek på vintern så mitt på vintern och för exempel hvis vi ska så som i vinter så var vi på Bahamas och seglade. Mm. Och då tar jag solarium här. I kanske 3-4 veckor för en gång i veckan bara för att ha det grundlaget som gör att det är lättare att dosera och så solkrem för att det är väldigt vanskligt att gå från helt blek så är det nästan omöjligt att klara dosera riktigt då måste du enten bara smøre deg så mye at du helt sikker på å ikke bli brent. Mm. Men jeg vil gjerne smøre meg bare når jeg tenker at ok, nå det for mye på skuldrene, ja. Nå skal jeg ut og seile, derfor det varmt der, eller det mye refleksjoner og så videre. Mm. Men det som de fant ut i en artikkel jeg så nylig, var at de som hadde uteyrker, de hadde mindre solkreft. Ja, ok. Sånn at de som jobbet, de som var... bønder, altså de som hadde jobber som var forenlige med å være ute, de hadde mer, og så forundret de seg da i artiklen over at det var politi og brandmenn og sånt, nå hadde mer da, men de har jo selvfølgelig på seg uniformer hele tiden, sånn at de selv om de er mer ute kanskje så får de ikke den samme solbestrålingen da. Det som jeg synes er så utrolig rart er når jeg snakker med folk om sånn typ, jeg bruker ikke solkrem, så sier de, hva bruker du da? Så jeg bruker skygge. Det er tanken at jeg vet ikke hvorfor det er så vanskelig, om det er veldig kulturelt, tradisjonsbetinget, at vi, når det først sola kommer, så skal vi, og vi drar på stranda, så er det en familieaktivitet eller et eller annet som tilser, da skal jeg være 5 timer i sola, og da smører jeg meg for å være 5 timer i sola. Versus å være 20-30 minutter i sola, og så holde deg i, under parasoll, være i skyggen, eller ta på en t-skjorte, langarmet t-skjorte. Mm. Som jo på en måte gir mye mer mening, at okay, da er du eksponert for mye kortere tid, og så dekker du deg til, men det er sånn, nei, skal være i sola i 4-5-6 timer, og bare smøre masse solkrem med kjemikalier inn i huden i stedet, at det er å foretrekke foran den naturlige skyggen. Jeg skjønner ikke hvorfor, det der med å oppsøke skygge og være så lite i sola om gangen, hvorfor den koblingen der ikke skjer. Det er det de opplært til, da, ikke sant? Tenk deg alle pengene som ligger i follow the money. Ikke sant? Det er ikke noen penger i skygge. Og det er også, det er også alt, altså, alle rådene i pulskuren da, er gratis. Mm. Det er til og med billigere. Det er billigere å faste. Ja. Det er billigere med kalde dusjer enn varme. Det er billigere å ta seg en joggetur eller bevege seg, det er billigere å ta pustøvelser, det er gratis å sove godt, ikke sant? Mm. Så problemet er at alt det som virker da, og som også bringer oss nærmere, som du sier, det vi evolusjonsmessig er utviklet i samarbeid med, i de forholdene, det er jo, koster jo ikke noen penger. Det som er svinedyrt er jo å behandle folk som har blitt syke. Mm. Der er det masse penger, ikke sant? Sånn at først så tar da matindustrien, ja, matindustri, ikke sant? Det er bare det henger jo ikke på greip, produsere mat liksom. Først så har matindustrien tjent penger på å gjøre oss syke, og da sikkert solkremindustrien også, og i etterkant så står jo da hele helsevesenet og Big Pharma, og alle røntgen, altså tenk deg alle som skal utredes, ja. Står klar da å tjene penger på det som de har skapt. Og en som, si at en som har den informasjonscocktailen jeg snakket om da, ja. Når jeg går gjennom journalen da, senest forrige uke, så går jeg gjennom journalen under en konsultasjon, og så ser jeg at det har jo vært kanskje 10 epikriser fra siste året, at det er jo en fulldagsjobb bare å dra fra spesialist til spesialist til spesialist for å undersøke dette her. Mm. Det er jo kjempedyrt. Ja. Og sånn at det er mye... det er nok det at det ikke er noe penger i skygge, og så er det masse penger i solkrem. Mm. Definitivt. Jeg ser hvor mye koster å lage solkrem, altså det er jo ganske dyrt. Det er svindyrt, koster 150-200 kroner, ikke sant? Og kjøpe. Ja, det er follow the money, ja. Det er jo... Det er vel mye av det å snakke om, altså alle de tingene vi har snakket om, og som du også er opptatt av, Marit er opptatt av, sånn,
ernæringsmessig, altså de fleste tingene koster ingenting å iverksette, og da blir det ofte ikke eksponert, det blir ikke solgt, det blir ikke annonsert for, du ser det ikke i reklamepauser og den type ting. Nei, og det er det som er fordelen nå med klokkene, ringene, blodsukkermålerne, ja. Det at nå er det penger i forebyggende helse, ikke sant? Ja. Så alt dette er jo instrumenter som gjør at du selv kan ta grep om helsa di, og du selv sitter på kontrollen. Mm. Og det at det er penger i det, forebyggende helse, det er jo mest sannsynligvis det som kommer til å løse problemene. Da. Mm. For at det skal godt gjøres om du har en pulsklokke og klarer å komme i en fatigtilstand uten at alarmene har gått hele veien i flere måneder. Mm. Sånn at... eller som ikke varsler deg om at nå har du alt for dårlig kondisjon, du har liksom kondisjon blant de 10% dårligste. Mm. Sånn at dette er jo instrumenter som gjør folk til, og det er jo første jeg skriver i Pulskuren, er jo sitatet fra Albert Schweitzer, at fremtidens lege er deg selv. Mm. Så dette gjør deg i stand til å styre helsa di i riktig retning, da, på en måte som vi frem til nå bare har overlatt til legen. Mm. Den ene gangen i år, eller hver tredje måned, eller litt avhengig av, da, så har vi liksom ikke hatt noen måte å klare å styre helsa vår i riktig retning på. Mm. Du vet nok hva vi skal gjøre, men nå klarer du å pinpointe, for du ser for eksempel, da, hvis jeg skal til faste, så ser du jo at det gir ro. Mm. Sånn at der var jeg... Første gang jeg begynte å faste, tenkte jeg at okay, nå er jeg jo kjempesulten. Dette er jo, jeg får sikkert sånne kjempestresstall. Mm. Så jeg, jøss, jeg er jo kjemperolig. Jeg er jo roligere, like rolig som når jeg sover. Og det hadde jeg aldri vært før, ikke sant, i våken tilstand. Mm. Så begynner vi plutselig å se da, de fysiologiske tallene bak det at faste fungerer. Da. Og folk som gjennomfører den femdagers fasten, Inge Lindseth har jo vært der, ikke sant, ja. Går jo voldsomt opp i heart rate variability. Sånn at... Det som er fint med heart rate variability er jo at de tingene som vi vet er lurt å gjøre viser seg som et resultat da, mm. på alt. Og det har jeg heller ikke snakket om, men heart rate variability er jo også en risikofaktor for 9 av de 10 dødeligste sykdommene. Ja. Så et lavt tall på heart rate variability er et signal på at cellene dine er belastet, og da øker risikoen for kreft, hjerneslag, hjertesykdommer, depresjon, demens, Parkinson, you name it. Ja. Jeg har nesten blitt en sånn sport, alle disse spørsmålene jeg svarer på den Dr. Torkil-spalten. Så er det masse spørsmål, jeg har den og den sykdommen, og så googler jeg sykdommen pluss heart rate variability. Mm. Da er det fullt av funn som viser sammenheng. Da. Ja, det husker jeg han, Thomas også nevnte, var her, altså, det er bare en sånn checkpoint-liste med på en måte alle ting som er veldig sånn... opp i dagens sykdommer og folk som ting sliter med, som er veldig sannsynlig. Så hvis man hadde puttet klokker på disse menneskene, så hadde man sett at våre vene vært sannsynligvis veldig lav på nesten alle av de. Ja. Ja, det er interessant. Altså, men skal vi ta, for å wrappe opp alt dette her, så hvis folk har lyst til å komme i gang med, altså du har jo et arsenal med klokker og ringer på kroppen her. Tre stykker. Ja. Tre stykker og en pyntering. Mm. Og for øvrig da, nå er jo stressnivået nede i 30. Oi, oi, oi. Så ja. du stresset mer? Nødt til å begynne med. Ja. Ja. Så nå er vi nede i en sånn kosesone. Nå kan vi bare... Ja, ikke da. Kan du bare ridde den her ut nå? Hvis folk har lyst til å komme i gang med... Hva er det, altså, du gjør jo 3 forskjellige enheter der. Altså, hva er det mest essensielle? Hva bør folk kjøpe for å komme i gang med som HRV-monitorering? Ja, det er en Garmin-klokker. Men så har jeg også Oura-ring. Mm. Sånn... Og jeg har et Whoop-bånd da. Mest sannsynlig, nå er det jo 3 millioner nordmenn som har pulsklokker, så mest sannsynlig så har den pulsklokka du allerede har, hvis du finner ut heart rate variability på den, så har den det svaret allerede. Så du kan godt bruke Apple Watch også, og hvis du bruker Apple Watch, så er det en app som heter WellTory, som fungerer bra, da, det hører jeg. Mm. Jeg prøvde den også, men fungerte ikke så bra som Garmin, så derfor valgte jeg å bruke Garmin-klokka da. Okay. Sånn at det har jeg sagt før da, men de aller fleste Garmin-klokkene fungerer bra nok. Jeg vil gi deg 80% av verdiene
men de koster liksom fra 2000 og opp til 15000 kroner, sånn at det klart at jo dyrere, jo bedre her også da. Mm. Men allerede fra en sånn type Forerunner 255 til rundt 3500 kroner, så får du de tallene du trenger. Mm. Og selv disse her klokkene som ser finere ut, og særlig for damer da, de har jo en masse klokker og retter seg spesielt mot damer, for det er spesielt damer som er interessert i velvære og helse da. Ja. Så de aller fleste av de også vil gi deg dette body battery og stress kurvene, som er det aller, aller viktigste da. Og hvis du kommer opp i de dyrere, så vil du også få heart rate variability utvikling over tid. Mm. Sånn at det er også en viktig ting da. Og Oura-ringen er aller best på søvn, sånn at de søvnfasene du får av de andre klokkene er ikke bra nok da. Kanskje gi en pekepinn på noe i retningen, men det er først Oura-ringen, O-U-R-A-ring, som gir deg søvnfasene som ligger veldig nære det de finner i søvnlabber. Da. Mm. Men Oura er jo også spesielt utviklet av søvnforskere. Og så har du Whoop-båndet, som er noe som amerikanerne bruker masse. Ronaldo har bilder med det hele tiden. Og Whoop, W-H-O-O-P, har også en veldig god podcast med det de finner. Ja, det er et system som du også skriver hver dag, en slags dagbok, eller du krysser av på ting du har gjort, sånn at den klarer å finne ut av hva som fungerer for deg, da, og ikke. Det fungerer ikke så bra for meg, for jeg lever såpass tivoli i liv, at det er ikke noe mulig å finne noe system i det. Jeg har ingen hverdager, jeg har ikke noe... Så at det skjønner jeg at den ikke helt klarer, så at jeg svarer ikke på det skjemaet, men for noen som lever litt mer regelmessig, så vil du kunne få mye ut av det som du gir tilbakemelding på til Whoop. Da. Mm. Og siden Whoop samler inn informasjon i så stor grad, så har de også mye... Det er de som kanskje ligger fremst av driverne da, i utviklingen. Ja. Så, men totalt sett absolutt Garmin da, i ulike varianter. Nei, spennende, da tror jeg folk har gått, da var det bare å skrape sammen penger og tyne kreditkortet litt ekstra. Fordi, ja, de skal få til tusenlappen, og går du på Finn så finner du helt sikkert noe til 500 som fungerer. Ja. Det er bra. Og så må vi jo, hvor vil du, de som ikke har lest, kjøpt boka di nå, altså, er det bare bokhandler som gjelder, eller selger du selv? Eller? Jeg selger selv også gjennom pulskuren.no, ja. Så kan du gå inn der og kjøpe, da får man jo med hilsen og signert og så videre. Perfekt. Og der kan man også kjøpe kamerakuren, da er det ikke så mange av den, nå må vi starte ut i nytt opplag av den. Mm. Så gjerne inn på pulskuren.no, ellers så har du alle butikker. Da. Ja. Alle og så jobber du med ny bok også? Og det er også litt sprøtt, jeg må bare si. Altså, sånn som jeg fløy fra Hasvik og Tromsø, det å se boka di fremst i bokhandleren. At dette er, det må altså, være liksom, helt... Altså liksom å klype seg i armen, liksom, ikke sant? Altså, jeg hadde jo ikke planer om å skrive noe som helst, ikke sant? Men det er noe spesielt å gå, liksom, så ser du på bokhandleren, oi, det er min bok, jo. Ja. Ikke sant? Står først der, ikke sant? Først, før du står i kassa, liksom, ble uthevet, da, ikke sant? Ja, det var jo veldig fantastisk år, veldig merkelig følelse. Den, ja. Å se det blikket, for man har liksom vandret i bokhandler gjennom hele livet, og så plutselig står navnet ditt på noe du har skapt. Jeg er i den bokhylla hvor jeg alltid har lett, ikke sant? Ja. For å kjøpe bøker på flyplasser og sånt, og så plutselig er det min bok som står først, og det er jo... Så nei, man må få kjøpt den i alle bokhandlere. Så det gir det en slags... Også på lydbok, og den tar deg da, skal da ta deg 5 timer å lese. Da. Den tok meg 6 timer å lese inn, og da sa de at det tilsvarer da, 5 timer skal det ta deg å lese boka, det er 200 sider. Sant? Jeg prøvde å skrive så enkelt og lettfattelig det minste nødvendige for å få til målet. Da. Det, for at jeg er veldig sånn at... der hvor for eksempel Pimp Lotion går i dybden, og mange andre går i dybden, så gir jeg meg der at her har jeg fått ut mesteparten. Ja. Så da går jeg heller videre til noe annet, og begynner på det, enn å liksom gå veldig mye i dybden. Da. Så at det er en ganske lettlest bok, og den inneholder også, i forbindelse med boka, så var det 200 forsøkspersoner, da, testpersoner, som brukte Garmin-klokkene, sånn at det peppret gjennom boka, så er det massevis av deres erfaringer da, gjennom boka. Så det er også veldig nyttig at det er ikke bare min stemme, det er ikke bare jeg som snakker, men alle de andre som fant ut masse med klokkene. Da. Men hva du skriver på nå da, som kommer ut neste år, regner jeg med? Ja, det jeg skal skrive på til høsten, det er en bok om å finne hvilepulsen.
For det er det som ser ut til at det er det vanskeligste for folk, det å klare å roe seg ned, så det blir på en måte å utvide det hvilepuls, aktive hvilekapitlet da, i pulskuren, og lage en, det blir nok en litt mindre bok, den kanskje på 150 sider, men som er spesielt for det da. Og så holder vi nå på da, å lage ferdig den pulskuren helsedagbok, som også innebærer å skifte vaner. Mm. Så det hele poenget er at de vanene som har fått deg dit du i dag da, altså, ok, hvis du fornøyd med det du i dag, så er det jo bare å fortsette selvfølgelig. Mm. Da trenger du ikke noe av dette her. Men hvis det er noe du misfornøyd med, så er det sannsynligvis at det er en vane som du må bytte. Og så hele Pulskuren helsedagbok, i tillegg til å være en dagbok, hvor du får ned disse her målene, og kan legge strategi for dagen og lære av dagen, så er det også det å teste ut ulike vaner, for å se hvordan virker dette inn på målingene dine. Mm. Ja, det høres ut som vi må ta en episode på dette her neste år. Ja, gjerne det. Jeg vet ikke når du tenker, så jeg føler det som det er, nå vi runder vi 3-timers-merket her, og det er jo alltid et sånt hyggelig liten podcast-milepæl. Det er gøy alltid sånn, når du åpner en ny episode, så står det alltid sånn der, yes, temaer, så er det sånn, hvis jeg ser at det står 3 timer der, tenker jeg sånn, Joe Rogan, Lex Friedman, eller Huberman, så tenker jeg, ok, dette her går det, her går det i dybden, altså, her går det, dette er ikke en halvtimmes pjatt, hvor de bare skraper på overflaten, her er det, og du får liksom litt anekdoter og litt digresjoner her og der, det synes jeg hører en podcast til da. Mm. Så jeg tenker sånn, vi bør i hvert fall få til en date på den nye boka når den tid kommer da. Ja, gjerne. Det har vært veldig, veldig lyst til, så jeg kanskje kan snike meg litt fram i køen av alle podcast-forespørsmål også da, sånn når den tid kommer. Hvis du har gjort 20 podcaster i år, så må du virkelig begynne å legge inn aksjene tidlig her, skjønner jeg. Ja, kom igjen. Jeg liker det. Det har vært en sånn langformat før da, med 2,5 timer, men jeg liker egentlig det spesielt, at man kan komme tilbake, hente opp ting man har sagt, gå litt sånn på kryss og tvers. Det er veldig sats for. Var det 2,5 timer som var nett, eller? Nei, det var 1,5 time, men det var 2,5 time hos Henrik Bekkheim. Ja. Henrik Bekkheim, han også utforsker det langformatet. Mm, vært litt i kontakt med han, og nettopp startet opp, og virker som en veldig hyggelig fyr. Ja. Jeg tror jeg var nummer 3 eller noe. Ja, ikke sant? Da vet han hva han driver med da. Men du, på veien altså høre på, vi må ikke glemme podcastens hovedsponsor. Ja. Du vet hva det går i? Ja. Skal vi se? Bjørn Borg er 1000 om året bort. Ja. Det er Bjørn Borg-killeren. Hva slags størrelse har du? Er du large, eller? Jeg tror det er medium. Ja. Det er medium. Skal vi se. Da blir det jo den diggeste serien da. Ultimate Comfort Boxers fra... Se, den har sånn litt lekkere innpakning også, så jeg tror dette her er som deluxe-serien til Comfy Balls. Sånn ser den her ut, det er dere som skal gå med samme undertøy som Torkelær. Det er ballene dine... fortjener bedre, slogan på denne her. Ja, fantastisk. Tusen takk. Slapp du å gå tomhent herfra? Ikke sant. Ja, vet du hva, en ting, altså det, folk må gjerne følge meg på Dr. Torkil, der legger jeg også ut hver dag, legger jeg ut den dagskurven da, ja. og skriver på hva jeg har gjort og ikke gjort og sånt da. Vi legger det link i det på episodebeskrivelsen, så må jeg bare minne meg på hvis jeg glemmer det. Det var Instagram, ikke sant? Insta. Ja. Ok, da med bokser i boks og sommeren foran oss. Kanskje du hører dette etter sommeren. Hei til deg, håper du har en fin sommer. Vi skal nå ut i en deilig sommerferie, sommermåned. Tusen takk for praten. Takk for at du fikk komme, kjempespennende. Så snakkes vi til høsten eller til våren, eller når det måtte bli. Veldig gjerne.